Stortingets møte er lovlig satt. Representantene Tellef Inge Mørland, Sverre Myrli, Per Olaf Lundteigen, Per Martin Sandtrøen, Kampsigurd Gunnar Atnam, Trine Lise Sundnes, Heidi Nobel Lunde, Sveinung Stensland, Alexander Stokkebø, André N. Skjelstad og Hege Bae Nyholt, som har vært permittert, har gjentatt sete. Fra Arbeiderpartiets stortingsgruppe foreligger søknad om permisjon etter Stortingets forretningsorden paragraf 5, annet punktum for representanten Eva Kristin Hansen, fra og med 25. oktober og inntil videre. Denne søknaden foreslås behandlet straks og innvilget. Det anses vedtatt. Fra første vararepresentant for Sør-Trøndelag, Steinar Krogstad, foreligger søknad om fritak fra å møte i Stortinget i dagene 26. og 27. oktober under representanten Eva Kristin Hansens permisjon av velferdsgrunner. Denne søknaden foreslås behandlet straks og innvilget. Det anses vedtatt. Vararepresentantene Steinar Krogstad og Kristian Torve foreslås innkalt for å møte i permisjonstiden. Det anses også vedtatt. Statsminister Jonas Gahr Støre vil overbringe tre kongelige proposisjoner. Statsminister Jonas Gahr Støre. Statsminister Støre, vær så god. President, på vegne av regjeringen har jeg æren av å overbringe tre kongelige proposisjoner. Det er proposisjon 5L, endringer i pasient- og brukerrettighetsloven og spesialisthelsetjenesteloven, avvikling av godkjenningsordning i fritt behandlingsvalg. Det er Prop. 6S, endringer i statsbudsjettet 2022 under Landbruks- og matdepartementet, kapitalforhøyelse og statlig lån til Statskog. Og det er Prop. 4LS, endringer i postloven, tilbyderbegrepet, pakkepostforordringen, brukerklagenemnd, offentlig postnummersystem og politiattest og samtykke til godkjennelse av EØS-komiteens beslutning nummer 246/2021 av 24. september 2021 om innlemmelse i EØS-avtalen av forordring 2018/644 om pakkeleveringstjenester over landegrensene, pakkepostforordningen. Takk. Proposisjonene vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Representanten Erlend Wiborg vil fremsette et representantforslag. Erlend Wiborg. Wiborg, vær så god. President, det er en glede på vegne av representantene Himanshu Gulati, Silje Hjemdal, Frank Edvard Sve og undertegnede å fremsette representantforslag om å forby barnehijab i grunnskolen og barnehagen. Takk. Representantforslaget vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som er oppført på dagsorden nummer 11. Sak 1. Redegjørelse av statsministeren om krigen i Ukraina og den sikkerhetspolitiske situasjonen. Statsminister Jonas Gahr Støre. Statsminister Støre, vær så god. Takk, president. For 100 år siden, ved inngangen til 1922, gjorde Fridtjof Nansen sin kanskje mest kjente politiske betraktning. Han sa «Nestekjærlighet er realpolitikk». Og den bemerkningen omhandlet hungersnøden som herjet under den russiske borgerkrigen, og som også rammet Ukraina hardt. Det var en sterk og klarsynt observasjon like etter Første verdenskrig, og mindre enn 20 år etter at Norge ble et selvstendig land. Jeg begynner med Nansens bemerkning, president, fordi den fortsatt er sann. Den byr fortsatt på innsikt, og den understreker koblingen mellom moral og egeninteresse. Den plasserer oss i et europeisk og globalt skjebnefellesskap, hvor vi, vår sikkerhet og velstand, er avhengig av et større bilde. Av at andre lykkes, har det trygt, og at folk og stater kan sikre fred, ta tak i de store utfordringene i vår tid sammen, som krever samarbeid, som for eksempel innsatsen for å bekjempe klimaendringene. 8 måneder etter Russland invaderte Ukraina, ser vi tydelig hvor mye som står på spill. Aller mest for de millioner av medmennesker som rammes direkte av krigens grusomheter og lidelser i Ukraina. Men også for Europa, som skal forstå og gjøre riktige valg etter at Russland har gått i angrepskrig og fortsatt viser vilje til å bruke militær makt i stor skala.
President, som vi innså allerede 24. februar, så har vi passert et historisk tidsskille for vårt kontinent. Vår oppgave nå er å håndtere den tiden vi står i med ro, fasthet og evne til å stå sammen. Vi står nå i den mest krevende sikkerhetspolitiske situasjonen siden 2. verdenskrig. Russlands president Putin tar høy risiko, og risikoviljen ser ut til å øke i takt med dårlige nyheter fra slagmarken. Budskapene fra den russiske ledelsen tyder på at Russland styrer mot et langvarig brudd med Vesten. Men et isolert Russland er dårlig nytt, president. Det er urovekkende at i dag er så lite kontakt og direkte kommunikasjon med Russland. Det svekker mulighetene for å finne frem til en forhandlet slutt på krigen, og det kan øke sannsynlighetene for opptrapping og bruk av hardere virkemidler. Mer ødeleggelse, mer lidelse. Så langt er det den ukrainske sivilbefolkningen som har vært hardest rammet. Men ingen er uberørt. Krigen i Ukraina har globale konsekvenser. Det er energikrise, det er dyrtid, det rammer de mest sårbare i Europa og samtidig sårbare mennesker i land som nå opplever sult og livstruende mangler. Krigens brutalitet og destruktive dynamikk setter oss på en alvorlig prøve. Vi må være forberedt på det uventede. På mer usikkerhet, mer ustabilitet. Det utfordrer det som er demokratiets styrke, evnen til å stå sammen, snakke sant og forsvare vår frihet. Motstanden Russland møter i Ukraina skyldes det ukrainske folks enestående vilje til å kjempe mot invasjonen. Og den skyldes støtten Ukraina mottar fra rundt 50 land. Når ukrainerne nå vinner frem i kampene på bakken, så må vi legge til grunn at Russland ønsker å ramme motstandskampen på andre måter. For det første, gjennom målrettet angrep mot sivilbefolkning og energisystemet. Dette slukker bokstavelig talt lysene for millioner av ukrainere. Og for det andre, gjennom å spre utrygghet og usikkerhet i befolkningen i de land som støtter Ukrainas rettmessige kamp, med mål om å svekke og avbryte støtten. Dette, president, er bakteppet for at jeg har bedt om å få holde denne redegjørelsen. Jeg ønsker å orientere Stortinget om utviklingen vi har sett den senere tid, hva det betyr for vår hverdag, og hvordan regjeringen vil besvare de mange utfordringene Russlands adferd har medført og medfører. Og jeg ønsker å invitere Stortinget til at vi står samlet som nasjon i disse krevende tidene, vel vitende om at det som ligger foran oss kan bli enda mer krevende. President, vi står altså overfor et russisk lederskap som preges av mistenksomhet og frykt. Mistenksomhet om at verden utenfor ikke vil Russland vel. Frykt for åpenhet, ytringsfrihet og demokrati i vestlige land. Frykt for regimekritiske røster og frykt for egen befolkning. Dagens Russland har tydelige totalitære trekk. Slike regimer har vi sett før i historien. De har en sterk fasade, men bak fasaden preges de som tar beslutninger av frykt og usikkerhet, som gjerne kompenseres av mer ensretting og brutalitet. Den senere tid har vi sett uttrykk for åpen kritikk mot regimet innenfra. Noe fra liberale stemmer, men kanskje like mye fra mer reaksjonære stemmer. Vi ser ingen reell eller samlet opposisjon, men kritikerne er der. Det skaper et press mot regimet. Et press for å levere på historien som skulle legitimere en militær operasjon i Ukraina, men som raskt utviklet seg til noe mye mer. Og et press for å forklare svakheten den russiske militærmakten har utvist. Svak ledelse, mangelfull logistikk, utdatert materiell og lav moral hos soldatene. Alt tyder på at den russiske planen la til grunn en tidlig ukrainsk kapitulasjon. Slik gikk det ikke. Den siste tiden har Ukraina påført Russland en rekke nederlag på bakken. Men det er ingen tegn på at den russiske ledelsen har stoppet opp for å revurdere sin brutale krigføring. I stedet har Russland valgt å trappe opp. Gjennom en omfattende mobilisering på hjemmebane, gjennom annektering av ukrainske regioner og gjennom brutale luftangrep mot ukrainske byer. Mobiliseringen bærer preg av kaos og tilfeldigheter. De mobiliserte soldatene er dårlig trent, de er mangelfullt utstyrt, og de fremstår lite motivert. Men mobiliseringen viser regimets vilje til å fortsette krigen, og dets vilje til å ofre tusenvis av egne innbyggeres liv og helse. 4
ukrainske regioner er blitt annektert etter ulovlige gjennomførte folkeavstemninger. Annekteringen er et klart brudd på folkeretten. Den har ingen juridisk legitimitet og ingen aksept blant andre stater. Med noen ytterst få unntak, president, kun Syria, Nordkorea, Nicaragua og Belarus stemte mot en fordømmelse av krigen i FNs generalforsamling. President, Ukraina vil ha behov for massiv militær og økonomisk støtte i lang tid fremover. Under mitt besøk til Kyiv i juli annonserte jeg en økning i norsk støtte på 10 milliarder kroner i år og neste år. Dette kommer i tillegg til de 2 milliarder i humanitær bistand som ble annonsert ved krigens utbrudd og kostnader forbundet med våpenleveranser. Når Stortinget har behandlet samleproposisjonen om støtte til Ukraina og ekstraordinære strømutgifter, Prop. 142 S, vil vi kunne følge opp målsettingen som ble annonsert i sommer. Støtten rettes mot 4 hovedspor. Vi skal fortsette å støtte Ukrainas kamp, også med nødvendig militært utstyr. Vi skal bidra til at norske og internasjonale humanitære organisasjoner redder liv og beskytter sivile. Vi har evakuert 105 ukrainske pasienter til behandling i Norge gjennom EUs sivile beredskapsmekanisme. 27 av disse har vært sårede soldater. Vi har også transportert 341 pasienter på vegne av andre mottakerland, en fjerdedel av alle pasienter som er evakuert gjennom EUs ordning for sivil beredskap, er transportert med norsk hjelp. Vi tar vår del av løftet, og det skal vi fortsette med. Vi vil bidra med 2 milliarder til innkjøp av gass, slik at Ukraina har energi gjennom vinteren. I tillegg vurderer vi også hvordan vi kan bidra til reparasjon av de delene av strømforsyningen Russland har ødelagt. Og vi gir via Verdensbanken driftsstøtte slik at ukrainske myndigheter kan opprettholde sine kjernefunksjoner. Norge bidrar med mye, president, men behovene er store og økende. På sikt vil gjenoppbyggingen av Ukraina bli en oppgave av historiske dimensjoner. EU anslår at kostnadene for gjenoppbygging og langvarig bistand vil beløpe seg til over 3500 milliarder kroner. Det er nesten 2 norske statsbudsjett. Vi må derfor legge opp støtten slik at vi kan bidra der det trengs, og vi er forberedt på at vi krever nye bidrag fra norsk side, både i penger og støtte i direkte form. Vi vil komme tilbake til Stortinget med en nærmere vurdering av dette. President, vår støtte handler om frihet og demokrati og om at ukrainerne selv skal kunne bestemme i eget land og over egen fremtid. Men den handler også om forsvar av de prinsippene Europas frihet og fred bygger på, respekt for folkeretten og internasjonalt anerkjente landegrenser. En trussel mot disse prinsippene er en trussel mot oss alle. Om Ukraina hadde kapitulert etter kort tid i februar og mars, hadde det sendt et skremmende signal om hva man kan oppnå med militærmakt på vårt kontinent. Ukraina har en soleklar rett til selvforsvar, og vi, sammen med mange andre land, har en soleklar rett til å støtte dem i dette selvforsvaret. Derfor støtter Norge Ukraina med militært materiell og militær opplæring. I de første dagene etter invasjonen donerte vi personlig beskyttelsesutstyr og lett panservern av typen M72. Siden har vi donert Mistral luftvernmissiler, Hellfire panservern, en betydelig mengde artilleri samt store mengder granater til artilleri. Storbritannia har i samarbeid med oss donert langtrekkende rakettartilleri av typen MLRS. Vi støtter USA i donasjon av norskutviklete luftvernsystemet NASAMS til Ukraina. Dette er viktig for å hjelpe Ukraina i å forsvare sine byer mot russiske fly- og missilangrep. Vi bidrar med vinterklær og utstyr til det ukrainske forsvaret. Vi trener ukrainsk personell på norsk jord og i tredjeland i bruk og vedlikehold av systemene vi donerer. Trening og øving blir en stadig viktigere del av vår støtte til Ukraina. Regjeringen har bidratt med 400 millioner kroner til et britisk ledet fond for militær støtte. Vi har til nå hovedsakelig donert materiell som allerede var eller er i ferd med å bli faset ut av vårt eget forsvar. Donasjonen har dermed liten grad påvirket forsvarets operative evne eller nasjonale beredskap. Når vi gir materiell fra den operative strukturen, er forutsetningen at dette skal gjenanskaffes slik at vår egen beredskap opprettholdes. Slike donasjoner kan medføre en forminskning av forsvarsmakten og nasjonal beredskap, i alle fall i en tidsperiode, inntil materialet er gjenanskaffet.
Derfor har regjeringen i Prop. 142 S bedt om Stortingets samtykke til å donere slikt materiell dersom det ansettes særlig viktig for å bidra til Ukrainas forsvarskamp. President, vi støtter også Ukraina ved å ta imot mennesker på flukt. Hittil har det kommet 34 000 asylsøkere til Norge i år, over 30 000 av dem fra Ukraina. Aldri før har vi i løpet av så kort tid tatt imot så mange som søker beskyttelse. Scenarioene for tiden som kommer er usikre, men de må planlegge for at det totalt kan komme 40 000 fordrevne fra Ukraina i år, 2022, og vi anslår at det kan komme nye 30 000 i 2023. I tillegg kommer asylsøkere fra andre land og overføringsflyktninger. Selv med et godt planverk og en grunnberedskap er og vil en slik situasjon være krevende å håndtere. Regjeringen hadde sist fredag et møte med landets kommuner om beredskap generelt og mottak av flyktninger spesielt. Det er god grunn til å takke de mange kommuner, lokalsamfunn og enkeltmennesker som gjør en stor innsats for å ta imot de som flykter fra krigen. Aldri før er så mange flyktninger bosatt. Det er hittil i år bosatt flere enn i de siste fire årene til sammen. Regjeringen vil arbeide videre med å legge til rette for det mottaksarbeidet som kan bli nødvendig i månedene som kommer. President, gjennom det siste året er det blitt stadig klarere at Russland manipulerer det europeiske energimarkedet. Vi forstår nå bedre hvorfor de europeiske gasslagrene, noen av dem eiet av russiske Gazprom, ikke ble fylt opp i fjor. Det var en medvirkende årsak til at først gass og så elektrisitetsprisene begynte å stige høsten 2021. Energi er for Russland blitt et våpen. Et element for å understøtte krigføringen i Ukraina og sette press på europeiske land og som svar på vestlige sanksjoner. Formålet synes klart. Ved å påføre våre samfunn høyere energipriser ønsker Russland å ramme vestlig samhold, skape sosial og økonomisk uro, undergrave viljen og evnen til å støtte Ukraina. Og i den grad det fortsatt er noen litt tvil, la meg understreke, president, kutt i russisk gass er den viktigste enkeltårsaken til de høye gass- og strømprisene vi ser i dag. Vi ser det samme bildet over hele Europa som vi har sett i Norge. Prisene har i høst vært på historisk høye nivåer, og det smerter. Vi ser fortvilelsen bre seg blant folk som ikke får økonomien til å gå opp, og bedrifter som ser seg nødt til å stenge ned. Blir vinteren kald, vil flere land måtte rasjonere elektrisitet og gass. Og svært mange vil slite med å betale regningene sine. Dette er virkeligheten vi møter hos våre allierte, hos våre naboer og handelspartnere. Og vårt svar, president, det er å legge til rette for maksimal utnyttelse av kapasiteten til å eksportere gass fra norsk sokkel. Som resultat ligger selskapene an til å kunne levere 122 milliarder kubikkmeter gass i 2022. Det er en økning på 8% fra 2021. Dette har vært av stor betydning i Europa. Det har tillatt fylling av gasslagrene før vinteren, og det har gjort at prisene er lavere enn de ellers ville vært. Norge er på kort tid blitt den største tilbyderen av gass til Europa. Det er en rolle som forplikter. Det gjør oss mer utsatt og betyr at vår evne til å levere er av kritisk betydning for våre allierte. Regjeringen tar disse forventningene på alvor. Høy og stabil produksjon på norsk sokkel er vårt viktigste bidrag til europeisk energisikkerhet og stabilitet akkurat nå. Jeg opplever at dette forstås og anerkjennes i Europa. Vi regnes som en pålitelig partner. Samtidig er det klart at prisnivåene skaper et press. Det har fra flere land kommet krav om ulike former for markedsinngripen som kan bidra til å få prisene ned. Det er til å forstå, president. Vår holdning er at vi ikke er tjent med høye og ustabile priser på gass i Europa. Det er i norsk interesse at prisene kommer ned og at markedene stabiliseres. Det har direkte betydning for strømprisene i Sør-Norge. Det har betydning for europeisk industri, det er våre kunder og handelspartnere. Og det har direkte betydning for å motvirke sosial uro i dyrtid med inflasjon, ikke minst drevet av høyere energipriser. Vi har hatt en god dialog med EU-land og med EU-kommisjonen om dette. Her har vi på bakgrunn av norsk kunnskap og erfaring advart mot tiltak som potensielt kan forverre situasjonen. Høye priser er symptomet.
Det underliggende problemet er mangel på energi, og i dag hovedsakelig gass. Vårt mål er klart. Norge skal være en del av løsningen i arbeidet med å frigjøre Europa fra avhengighet av russisk gass. Både ved å være en forutsigbar leverandør av gass fra norsk sokkel, og ved å lede an i arbeidet med en kraftig økning i produksjon av fornybar energi. Jeg har hatt nær kontakt med Europakommisjonens president i flere ganger de siste ukene, for å identifisere tiltak og områder hvor vi kan samarbeide om den akutte krisen, og for å se fremover. På møte i det europeiske politiske fellesskapet EPC i Praha utarbeidet vi en felles uttalelse. Den slår fast at vår gjensidige interesse er å stabilisere markedene og peker ut en retning for videre samarbeid om den langsiktige løsningen på utfordringen vi nå møter, nemlig mer fornybar energi. Behovet for fornybar energi ville kommet uansett, president. Vi har forpliktet oss til en omfattende grønn omstilling. Russlands manipulering av gassmarkedet vil akselerere dette. Det er en paradoksal virkning av krigen i Ukraina. Og Norge og norske selskaper skal bidra til å finne disse løsningene, bygge industri for fremtiden, redusere klimagassutslippene og styrke vår og Europas motstandsdyktighet. President, eksplosjonene ved rørledningene Nord Stream 1 og 2 var svært alvorlig. Alt tyder på at dette dreier seg om sabotasje. Det har skapt økt oppmerksomhet om sikkerheten også på norsk sokkel. Til det vil jeg først si dette. Forsvaret har god oversikt over aktivitet i våre havområder. Vi har et nært samarbeid mellom sivile myndigheter og private operatører på sokkelen. Det er et godt utgangspunkt for å kunne beskytte våre installasjoner og alle som arbeider der. Det er og det skal være trygt å jobbe på norsk sokkel. De tiltak vi har gjort er føre-var-tiltak. Vi skjerpet sikkerheten i februar. Da ble operatørene varslet om økt behov for å beskytte sine industrielle IKT-systemer. Equinor og Gassco er blitt underlagt deler av sikkerhetsloven. Det har gjort at enkelte ansatte kan sikkerhetsklareres og motta gradert informasjon om trusselbildet. Kontroll med utvinning av petroleum på norsk sokkel og transport av gass i rør til Europa er begge blitt definert som grunnleggende nasjonale funksjoner. Det setter oss i bedre stand til å kunne beskytte dem ytterligere. Politi og forsvar har økt tilstedeværelse og synlighet i områdene rundt våre olje- og gassinstallasjoner, på land og til havs. De siste to ukene har Norge hatt to kystvaktfartøy og støttefartøy til stede på norsk sokkel. På land bistår Heimevernet politiet i sikringen av fire petroleumsanlegg, Kårstø, Nyhamna, Mongstad og Kolsnes. Allierte har trappet opp sin tilstedeværelse nær Nordsjøen, koordinert av NATOs maritime hovedkvarter i Storbritannia og Forsvarets operative hovedkvarter i Bodø. Politiet, PST, Nasjonal sikkerhetsmyndighet, jobber nå tettere sammen for å beskytte oss mot digitale trusler. Det berører olje- og gassvirksomheten, men også andre viktige samfunnsfunksjoner. La meg også si her at det er gjort og gjøres flere tiltak det ikke er naturlig å omtale i offentligheten. President, den senere tid har det vært rapportert om ukjente droner i nærheten av kritisk infrastruktur i Norge. Flere russere er varetektsfengslet for å ha flytt droner ulovlig i landet vårt. Politiets sikkerhetstjeneste etterforsker disse hendelsene, og jeg skal derfor ikke foregripe deres konklusjoner. PST og etterretningstjenesten har i sine åpne trusselvurderinger gjennom de siste årene pekt på at etterretningstrusselen fra særlig Russland og Kina er høy. Vi tar på alvor deres vurdering om at Russland kan se ut til å ta flere sjanser i sitt etterretningsarbeid. Den brede virkemiddelbruken, digitale angrep og uønsket droneaktivitet skriver seg inn i det vi kaller sammensatte trusler. Det er i et slikt perspektiv ment å skape splid, utrygghet og uro. De er ofte vanskelig å knytte direkte til gjerningsperson eller fremmede staters virksomhet. De krever en ny årvåkenhet fra oss alle, og nye metoder fra politi og EOS-tjenestene. Regjeringen prioriterer dette arbeidet høyt. Gjennom året har vi tatt en rekke grep. Vi har skjerpet beredskapen, den sivile og militære, i tråd med oppdaterte og godt innarbeidede planer. Vi har tilført politiet, forsvaret og EOS-tjenestene nye ressurser, og vi har økt innsatsen for å motvirke etterretning, sabotasje og påvirkning fra fremmede stater.
Politiet øker dronekompetansen i politidistriktene, og ved utgangen av året vil det være mer enn 100 dronepiloter i politiet totalt. I tillegg anskaffer vi nå antidroneutstyr for 57 millioner kroner. Det gir oss økt operativ kompetanse og kapasitet til å bekjempe slike trusler. Det er også montert sensorer som kan avdekke droner på flere av plattformene på norsk sokkel. Den siste tiden har vist at økt årvåkenhet bidrar til at flere hendelser rapporteres. Det er bra, president. Og jeg vil legge til, det skyldes også at vi følger bedre med. Regjeringen og myndighetsaktører vil fortsette å gi dette høy prioritet. Men vi klarer det ikke alene. Motstandskraften må vi opprettholde og styrke sammen. Vi vil derfor arbeide for at alle privatpersoner, virksomheter og myndigheter får økt bevissthet om sikkerhetsutfordringene og nødvendig kunnskap om hvordan vi kan møte dem på best mulig måte. President, å sikre friheten er den viktigste oppgaven for enhver regjering. Regjeringen styrker i 2023-budsjettet nasjonal trygghet og beredskap. Regjeringen foreslår i 2023 et forsvarsbudsjett på om lag 76 milliarder kroner. Dette er en økning på nærmere 10% nominelt og reelt sett opp 4,5 milliarder kroner sammenlignet med saldert budsjett i 2022. I vår la vi på 3 milliarder ekstra i forsvarssatsing for 2022, og i høst ytterligere 3 milliarder til militær støtte til Ukraina. Forsvaret vårt må virke og synes i dag. Derfor prioriterer vi i 2023-budsjettet daglige nasjonale operasjoner og beredskap samt evne til operasjoner i krise og krig. Det betyr ekstra midler til E-tjenesten slik at vi får bedre situasjonsforståelse, økt trening med allierte styrker og investering i fasiliteter for å kunne motta dem, og omdisponering av midler for langsiktige investeringer til behov her og nå. Vi styrker grunnmuren, vi fremskynder personellopptrappingen, vi styrker Heimevernet, og vi fyller på beredskapslagrene. Vi setter av mer midler til drift og vedlikehold, og vi legger til rette for økt alliert aktivitet i våre nærområder, i luften og til havs. Når allierte seiler og flyr i våre nærområder, har vi som hovedregler at norske fartøy og fly skal være med. For å trene sammen, men også for å påvirke operasjonsmønstre og bidra til å unngå misforståelser med vår nabo i øst. President, siden angrepet i februar har Putin-regimet truet med bruk av atomvåpen. I takt med at Russland slipper opp for konvensjonelle militære virkemidler, øker også risikoen for mer desperat virkemiddelbruk. Trusler om bruk av atomvåpen er uansvarlig. Det er i seg selv en farlig eskalering, og vi fordømmer det. Russland har mange forskjellige typer atomvåpen, inkludert flere kategorier av det man omtaler som taktiske atomvåpen. Disse er ment for bruk i forlengelse av konvensjonelle våpensystemer. Bruk av atomvåpen ville krysse en uhørt grense. Vi vurderer at sannsynligheten for bruk fortsatt er lav, men den er ikke null. I lys av språkbruken kan vi ikke avvise muligheten. Selv om sannsynligheten er lav, har den økt. Vi må legge til grunn at hensikten med trusselen er å svekke vestlig solidaritet med Ukraina. Det er en form for utpressning. Og i møte med det, som med andre trusler fra Russland, er det avgjørende at vi står sammen med allierte, søker sammen med NATO, bygger konsensus, styrker samholdet. Og bidrar til at det sendes et kraftfullt og samlet svar om at atomkrig ikke kan vinnes. La meg også si i denne sammenheng, president, Norge har god atomberedskap for en situasjon hvor det skulle komme radioaktivt nedfall i Norge. Vi har oppdatert disse planene, og vi kunne møte en slik situasjon med nødvendige tiltak. President, utenriksministeren, undertegnede og andre medlemmer av regjeringen har tidligere orientert Stortinget om hvordan krigen i Ukraina har endret vårt forhold til Russland. Jeg skal ikke gjenta alt det her. Du hører ofte med i omtalen av Norges forhold til Russland at vi har levet i fred i 1000 år. Det har vært ulike historiske epoker med radikalt forskjellige muligheter for samarbeid og kontakt. Inntil 1990 var grensen i nord en av de mest lukkede i verden. Så fulgte år med åpning, et gryende samarbeid og kontakter på tvers av grensen. I 2010 fikk vi enighet om delelinjen i Barentshavet og Arktis, etter nær 40 års forhandlinger. Gjennom de siste årene erfarte vi også vi hvordan det russiske regimet strammet til, holdt organisasjoner og personer nede
og sperret for videreutvikling av forbindelsene. Alt dette før angrepet på Ukraina i februar. Samarbeidet vi tidligere hadde, og som var møysommelig bygd over lang tid, er nå redusert til et minimum. Jeg vet at mange er skuffet over det. Det rammer kultur og næringsliv, særlig i nord og spesielt i Øst-Finnmark. Men også dette, president, er konsekvens av Russlands utvikling gjennom år med gjentatte brudd på europeiske normer, og ikke minst Russlands grove brudd på folkeretten ved å uprovosert angripe et naboland militært. Det er derfor dessverre liten grunn til å tro at situasjonen vil bedres på kort sikt. President, vi velger ikke vår geografi. Vi har en grense mot Russland, 198 kilometer til lands, enorme områder til havs. Visse kritiske samfunnsfunksjoner, grunnleggende sikkerhet og bærekraftig ressursforvaltning fordrer en grad av samarbeid over grensen. Det er regjeringen seg bevisst. Men mye av dette er altså trukket ned, det er begrenset, og vi har måttet se oss nødt til å begrense det ytterligere. Et eksempel er unntaket fra havneforbudet for fiskefartøy. Vi har hatt dette fordi vi ønsker å ivareta den langsiktige og bærekraftige forvaltningen av fiskebestandene i Barentshavet. Det er avgjørende for denne bestandens gode overlevelse. Men grunnet fare for misbruk av ordningen har dette nå blitt strammet inn. Russiske fiskefartøy på 500 bruttotonn eller mer kan derfor nå bare anløpe havnen i Tromsø, Kirkenes og Båtsfjord. Og de som anløper blir kontrollert. For regjeringen er det viktig å holde fast i det som har vært ledesnoren for norske regjeringer opp gjennom årene. Vi opptrer forutsigbart og langsiktig, og vi er til å kjenne igjen. Norge, Norden og NATO truer ingen. Vi sikrer vår trygghet gjennom eget forsvar, forsvarlig opptreden og en sterk tilknytning til alliansen og våre allierte. Slik vil vi videreutvikle sikkerheten i nordområdene når Sverige og Finland kommer med i NATO. President, avslutningsvis, vi går en tøff vinter i møte. Mange vil oppleve usikkerhet og utrygghet. Mange vil oppleve tapt kjøpekraft, bedrifter og familier i Norge og i Europa. Det vil kunne bli reell energimangel i deler av Europa. Flere land vil oppleve økonomisk tilbakegang. Situasjonen i Ukraina vil forbli alvorlig, og krigen vil etterlate seg død, ødeleggelse og nød. Vi kommer til å oppleve press, mer eller mindre fordekte trusler, med mål om at vi skal gi opp vår støtte til Ukraina og se en annen vei. La meg være helt klar på dette. Det er ikke aktuelt, president. Som Nansen i 2022 er vårt svar nestekjærlighet og realpolitikk. Vi skal forsvare vår skanse, og vi skal hegne om vårt. Men vi skal også se utover. Vi skal støtte ukrainerne i deres rettmessige kamp for frihet. Vi skal avhjelpe nøden som krigen medfører både på og utenfor vårt kontinent. Vi skal søke sammen i det transatlantiske fellesskapet med NATO som vårt ankerfeste og i nær dialog med våre venner i Europa. Ukrainerne har vist for all verden hva samhold er verdt. La oss inspireres av det i arbeidet som venter. Med å bygge et tryggere, grønnere og mer rettferdig samfunn. Med utspring i demokratiet, rettsstaten, det beste fra vår politiske kultur. Åpenhet, tillit, en debatt basert på sannhet og respekt. Her ligger det mye motstandskraft, president, som vi må mobilisere i fellesskap. Presidenten vil nå, i henhold til Stortingets forretningsorden paragraf 45, åpne for en kommentarrunde begrenset til ett innlegg på inntil 5 minutter for hver partigruppe, og avsluttende innlegg fra statsministeren. Første taler er da Rigmor Aasrud fra Arbeiderpartiet. Aasrud, vær så god. President, takk til statsministeren for nok en grundig redegjørelse for Stortinget om den svært alvorlige situasjonen vi står i. La meg starte med å gjenta Arbeiderpartiets støtte og solidaritet med det ukrainske folk. Vi fortsetter på det sterkeste å fordømme Russlands ulovlige angrepskrig i Ukraina. Derfor er det bra at statsministeren så tydelig slår fast at vi skal støtte Ukraina så lenge det trengs, med både militært utstyr og med humanitær bistand. Og president, det er riktig som statsministeren sier, de siste ukene har krigen i Ukraina blitt enda mer alvorlig.
Situasjonen på bakken er høyst uforutsigbar. Kampene er harde og tapene av liv store. Men krigføringen har ikke gått sånn som vi kan anta at det russiske regimet ønsker. Ukraina har i den siste tiden hatt betydelig framgang og har tatt tilbake flere landområder. Et presset russisk regime svarer med å eskalere krigføringen. Selvmordsdroner flyr nå innover ukrainske byer daglig. Folkeretten stiller tydelige krav om å skille mellom sivil og militære mål. Russlands terrorbombing av sivile mål er et grovt brudd på folkeretten. Det russiske samfunnet blir stadig mer isolert og gjennomsyret av Putin-regimes hatpropaganda mot Vesten. Russiske trusler om bruk av kjernevåpen har blitt stadig flere og skarpere. Truslene rettes mot Ukraina, men det er også ment som et signal til oss, befolkningen i Europa, og mot USA. Og samtidig som Russland angriper Ukraina med våpen, fører de en energikrig mot Europa. Så la det ikke være tvil. Putin forsøker å skremme og splitte Europa og Ukrainas støttespillere. Så langt har bevist at vi kan stå sammen. Og det er helt avgjørende at støtten til Ukraina fortsetter, for vi kan aldri godta en internasjonal orden hvor den sterkestes rett råder. Vi kan ikke akseptere at kartet blir tegnet om ved bruk av brutal militærmakt. Det vil tjene despotene. Og små, suverene stater vil bli utsatt. Derfor må vi i Norge gjøre det vi kan for å bidra til at solidariteten ikke rakner, og at støtten til Ukraina opprettholdes. President, mange i Norge opplever uro, og når den sikkerhetspolitiske bildet endres, må vi i Norge følge opp og ruste opp både forsvar og beredskap. Regjeringen tar nå grep for å styrke den nasjonale sikkerheten. Vi må og skal følge den russiske aktiviteten enda tettere. Derfor blir alliert tilstedeværelse og samarbeid viktigere. Både politiet og forsvaret har økt tilstedeværelse og synlighet til havs i områder rundt norske olje- og gassinstallasjoner, men også på land. Etterretningstjenesten har fått flere midler, forsvaret seiler og flyr mer i norske nærområder, og beredskapslagerne våre er styrka. Samarbeid i Norden trappes opp, forsvarsplaner samkjøres og sørger for at vi er godt koordinert om noe skulle skje. Alt dette er nødvendig for å trygge land og befolkning. President, krigen i Ukraina er et tidsskille for Europa. Når tiden er inne for gjennombygging av Ukraina, står Europa overfor en historisk oppgave. Norge bidrar allerede på mange områder, og vi er beredt til å ta del i den historiske gjennombyggingen, men vi vet ikke når vi kan ta til på det. Putins regime vil kunne vare i mange år. Vi kan likevel ikke utelukke en rask politisk utvikling. Russland blir etter alt å dømme en krevende og farlig nabo vi må håndtere i lang tid framover. For et lite land som Norge understreker krigen hvor viktig NATO-medlemskapet er for vår sikkerhet. Vi klarer oss ikke best alene. NATO-medlemskapet gir trygghet for Norge i en usikker tid. Neste er Erna Solberg fra Høyre, deretter Geir Pollestad. Solberg, vær så god. President, la meg begynne med å få lov å takke statsministeren for redegjørelsen og oppsummeringen av hvor vi egentlig står nå. Det er bra å få det også fra Stortingets talerstol. Og det er grunn for oss å si oss enige i det meste av det som sies i redegjørelsen, både av vurderingen av situasjonen, men også av behovet for at vi stiller opp. Vi går inn i en særdeles kritisk tid nå. Vinteren vil først og fremst teste ukrainerne. Krigen fortsetter, og flere steder med full styrke. Og den har gått inn i en ny og mer alvorlig fase.
De brutale og målrettede russiske angrepene på sivile i Ukraina blir flere etter hvert som Russland går tomme for militære alternativer, og det går dårligere på bakken. Høyst sannsynlig vil altså krigen bli verre fremover. Flere hundre tusen ukrainske husholdninger står nå uten strøm etter omfattende russiske angrep mot kraftstasjoner og annen infrastruktur. Derfor er det viktig å bidra med hjelp, og viktig å forsøke å få hjelpen så langt inn som mulig. Norge må fortsette å støtte Ukraina, både militært, humanitært, politisk og etter hvert også med gjenoppbyggingen. Nå er det påpekt også at det vil komme flere flyktninger enn det som tidligere har vært anslått til Norge på grunn av situasjonen. Jeg vil derfor konkret få lov å spørre statsministeren om det er sånn at siden anslaget da øker fra 10.000 neste år til 30.000, vil det da komme en tilleggsproposisjon til budsjettet fra regjeringens side? Eller vil Stortinget bli invitert til å fatte budsjettvedtak, hvor vi vet at en ganske stor variabel er endret på i løpet av denne tiden? Så er det sånn at i dette arbeidet så blir vår egen beredskap også satt på prøve. En tydelig forverret trusselbilde, sabotasje mot gassrørene i Østersjøen, observasjoner av droner ved norske olje- og gassinstallasjoner og flyplasser er jo eksempler på hvor viktig det er å ta vare på beredskapen, hvor viktig det er at vi må ha både oversikt og kontroll. Og vi står bedre rustet nå til det. Den nye sikkerhetsloven trådde i kraft 1. januar 2019, og så gjør at flere deler av olje- og gassektoren nå er underlagt sikkerhetsloven. Grunnleggende nasjonale funksjoner er definert også på norsk sokkel, og nøkkelpersoner i selskapene kan få gradert informasjon for å gjøre sikkerhetsvurderinger. Dette reduserer våre sårbarheter. Vi fikk vedtatt en ny lov om etterretningstjenesten, som blant annet gir tjenesten helt nødvendige metoder for å avdekke cyberoperasjoner og terror mot Norge. Og så må vi ikke undervurdere de advarslene som kommer fra våre sikkerhetsmyndigheter om påvirkningsoperasjoner fra russiske aktører. Advarselen er en viktig påminnelse om at vi ikke er immune mot fremmede aktører som ønsker å splitte europeiske land, skape splittelse, uro og frykt internt i landet. Hensikten med russiske påvirkningsoperasjoner er å undergrave myndighetene, redusere støtten til sanksjoner mot Russland og svekke støtten til Ukrainas kamp for landet sitt. Jeg tror det er viktig at vi forstår disse forsøkene på manipulasjon. For vinteren vil teste det europeiske samholdet. Putins krig har medført energikrise i Europa. Når europeiske hus blir kalde, er det også en fare for at mange sår tvil om sanksjonsregimet mot Russland. Vår sosiale tillit og åpenhet er en del av motstandskraften mot påvirkningsoperasjoner, og det må vi hegne om. Norge må bygge opp under dette samholdet og bidra til at det ikke forvitrer. Det gjelder både i Europa og i NATO. President, statsministeren begynte innledningen sin med å vise til Nansen og Holodomor, sultkatastrofene for akkurat 100 år siden. Enhver som har vært til stede på museet i Kiev har fått et evig inntrykk både av hva som skjedde og av Nansens innsats. Og i diskusjonen om hvordan splitt og hersk kan medvirke, så er det kanskje viktig å huske at for 100 år siden så lanserte Aftenpostens redaktør en motkampanje mot Nansens aktivitet i Ukraina med slagordet «De fattige i Norge først». Det er 100 år siden. Jeg håper at vi er bedre rustet nå til å stille solidarisk i det europeiske samarbeidet. Neste er Geir Pollestad fra Senterpartiet, deretter Sylvi Listhaug. Pollestad, vær så god. President, jeg vil starte med å takke statsministeren for redegjørelsen. Den russiske invasjonen av Ukraina har ført til grunnleggende og varige endringer i den sikkerhetspolitiske situasjonen i Europa. Og redegjørelsen til statsministeren kan vel, mener jeg, kanskje best oppsummeres som ubehagelig. Det er en ubehagelig sannhet som blir presentert,
Men det er jo samtidig en trygghet i at regjeringen har grep om situasjonen. Og president, vi har innført de mest omfattende sanksjonene noensinne i norsk rett. Det er en reaksjon på Russlands folkerettsstridige angrep på Ukraina, men også et uttrykk for Norges solidaritet med det ukrainske folket. For dette handler jo både om å gi støtte til Ukraina, men også om å bevare vår egen sikkerhet og våre verdier. Konflikten kan bli langvarig, og Ukraina er avhengig av internasjonal støtte for å stå imot den russiske aggresjonen. Norges bidrag er viktige, og alt på torsdag så skal vi behandle Ukraina-proposisjonen med 7 milliarder både i militær støtte og bistand til Ukraina. Jeg er glad for at et stort flertall i Stortinget kommer til å stille seg bak den støtten. President, det en av de konkrete tingene som skaper mest frykt og uro er jo observasjoner av droner, og særlig blant ansatte på norske olje- og gassinstallasjoner. Jeg er derfor svært glad for at statsministeren tidlig valgte å besøke en oljeplattform, og det er viktig å vise forståelse for den frykten som man opplever. Og jeg vil også henvende meg til de som jobber i olje- og gassnæringen, og be de ta til seg det som statsministeren sier om gassleveransenes betydning for Europa. President, vi opplever en enorm flyktningetilstrømming til Norge. Jeg mener det er verdt å merke seg at det har vi som samfunn til nå klart, med ro, med verdighet og med effektivitet. Det har vært lite oppslag i pressen om flyktningetilstrømningen. Men det er ikke gitt, og det viser jo av vår nyere norske politiske historie, det er ikke gitt at vi som land skal være i stand til å ta imot så mange flyktninger, uten at det skaper i alle fall politisk uro. Jeg tror det er viktig å ha en regjering der partier i regjering er enige om hvordan en skal håndtere denne flyktningetilstrømningen, og vil gi en takk til både regjeringen, norske kommuner og norske folk for måten en så langt har håndtert det på, og utfordringene videre vil også bli store, så vi trenger at samholdet og effektiviteten videre for oss. President, denne konflikten reiser ganske mange vanskelige avveininger. Et av de tydeligste tegnene på det som også statsministeren var inne på, er jo fiskerisamarbeidet med Russland. Fordi at på den ene siden så har vi behov for å reagere. På den andre siden så er det i alles interesse at vi har et fiskerisamarbeid med Russland for å ivareta den fantastiske ressursen som fisken er, og for å sikre miljøhensyn i dette. Jeg mener at regjeringen har funnet en god balanse. Jeg mener også en skal være åpen for å stramme til mer hvis det er behov for det. Men jeg mener at den må strekke seg langt for å opprettholde fiskerisamarbeidet. President, Senterpartiet har i disse dagene landstyremøte på et hotell her i byen. Og i går så kom det en norsk-ukrainsk ansatt på hotellet bort til min partileder og ga uttrykk for en takk for den støtten som hun opplevde at Stortinget og regjering hadde gitt til Ukraina og det ukrainske folk. Og jeg tror det er en viktig påminnelse også. Vi skal stille med økonomiske midler, men vi skal også stille med en tydelig fordømmelse av innovasjonen, en tydelig støtte til det ukrainske folket, og vi skal vise at vi greier å stå samlet, og det kan bli, eller det vil bli en tøff vinter, og det legger et stort ansvar på oss alle. Neste er Sylvi Listhaug fra FRP, deretter Audun Lysbakken. Listhaug, vær så god. Takk, president, og takk til statsministeren for redegjørelsen.
De grusomhetene som vi ser fra Ukraina er vanskelig å ta inn over seg når vi er i 2022. Det vi ser, det er en mangel på respekt for mennesket, og det er en mangel på respekt for menneskeverd. Både ukrainske liv, men også russiske, der vi ser at soldater blir sendt inn nærmest som kanonføde. Fremskrittspartiet støtter Norges hjelp til Ukraina. Vi mener det er ekstremt viktig at vi fremover gjør det vi kan for å bidra med humanitær bistand. Når det nå blir vinter og vi ser hva slags krigføring Russland legger opp til, så er det ingen tvil om at det kommer til å bli vanskelig når det kommer til både mat, energi og andre ting som er livsnødvendige i et land der også kulden råder. Derfor er det bra at vi kjøper inn gass, at vi bidrar til strømforsyning, og det er bra at vi bidrar med militært utstyr av ulik valør. Og fra Fremskrittspartiets side så vil jeg gjerne være veldig tydelig på at dersom vi kan bidra mer, så støtter vi helhjertet opp om det. Vi støtter også opp om mottak av flyktninger. Det har gått bra så langt å ta imot et stort antall flyktninger, og det håper vi at fortsatt vil gjøre. Vi synes det er underlig, må jeg si, president, at når statsministeren nå sier at det er krevende fordi det kan komme veldig mange, at man fremdeles da opprettholder neste års budsjett mottak av kvoteflyktninger fra andre deler av verden. Vi har nå mer enn nok, etter vårt syn, med å ta vare på de som kommer fra Ukraina og våre nærområder. Så vil jeg også legge til at det er viktig å ikke glemme andre konflikter og humanitære behovet i flyktningleirer ellers i verden og mennesker ellers i verden. Den viktigste frihetskampen fremover for Ukraina, det er vår viktigste kamp av alle. Det er for demokrati, for frihet, og det er mot autoritære krefter og undertrykkelse. Det er derfor det er så viktig at Ukraina vinner denne konflikten, vinner sin frihet på lengre sikt. Så skal vi selvsagt bidra til gjenoppbygging når den tid kommer. President, statsministeren var inne på energikrisen og sier at Putin bruker gass som våpen. Ja, han gjør det. Og det våpenet det ble gitt av Tyskland og Angela Merkel. Jeg har sett klippet fra Putins berømte tale i München i 2007, der mange var til stede. Nord Stream 1 ble også åpnet i 2011. I 2014 da invaderte Putin Krim. Han brukte gassen som våpen da overfor Ukraina. Alle varsellamper burde blinke, men likevel så fortsatte Tyskland å bygge Nord Stream 2 og gjør seg avhengig av Russland. Strømprisene i Norge, vi har også her et ansvar som jeg var inne på tidligere, gjennom at vi bygde utenlandskablene. Vi vet at det gir prissmitte. Og derfor så er det viktig for Fremskrittspartiet å si at vi står helt samlet om hjelpen til Ukraina, men vi mener at vi burde gjort mer for folk og bedrifter i Norge, og det har Norge en unik mulighet til. Mange ansatte og familier til ansatte i olje- og gassindustrien er urolig i disse tider. Og det er fullt ut forståelig når vi ser det som skjer. Jeg synes det fortjener en honnør for innsatsen, og jeg mener det er viktig at vi gjør alt vi kan for å ivareta deres sikkerhet. Jeg opplever at naiviteten nå er lagt bort, og det er veldig bra. Statsministeren var inne på, president, at vi går en tøff vinter i møte, og det gjør vi. Fra vår side så vil jeg si i hvert fall at vi skal aldri gi opp å støtte Ukraina, fordi at vi må vinne denne frihetskampen, ikke bare for Ukraina, men for hele den frie og demokratiske verden, så er det faktisk veldig, veldig viktig. Men vi må gjøre mer enn det som er lagt opp til fra regjeringen for å hjelpe folk og bedrifter også her i Norge, og det kommer Fremskrittspartiet til å fortsatt kjempe for. Neste er Audun Lysbakken fra SV, deretter Bjørnar Moxnes. Lysbakken, vær så god.
President, Putins Russland fører en ulovlig og forkastelig krig. Det har de gjort siden invasjonen 24. februar. Nå har den gått inn i en spesielt alvorlig fase hvor sivile og sivil infrastruktur er målet. Putin prøver å fryse ukrainerne til underkastelse denne vinteren, og det gjør at behovet for vår solidaritet er om mulig enda sterkere enn før. Vi står overfor en imperialistisk krig, drevet av ideen om et større russisk imperium, og en krig også drevet av de økonomiske interessene til en klasse av oligarker som aktivt ønsker å rive Russland og nabolandene løs fra verden rundt, så de kan fortsette sin utbytting og berikelse av seg selv. Vi må vise solidaritet med mennesker som undertrykkes og angripes, og derfor er det åpenbart hvor vi som land må stå når det gjelder konflikten i Ukraina. Men det handler jo også om ting som er svært viktig for Norge. Mindre stater sine rettigheter i stedet for den sterkestes rett i internasjonal politikk. At trusler om atomvåpen ikke skal lønne seg. Og om den trusselen som vi ser også i mange vestlige land fra det nye autoritære ytre høyre som lar seg inspirere av Putin. Putins seier vil være en inspirasjon for krefter også i vår del av verden som ønsker å gå i samme retning. Og hans nederlag vil på samme måte være et vern for de demokratiske verdiene som så mange av oss ønsker å forsvare. Og derfor berører konflikten i Ukraina også oss i Norge på en veldig direkte måte. Vi må stille opp for Ukraina sine flyktende barn og familier. Og jeg er helt enig med statsministeren i at det er stor grunn til å takke for den innsatsen som nå gjøres i kommunene, men også dessverre grunn til å forberede kommunene på at det må gjøres enda mer. Vi må stille opp med våpenhjelp som Norge har gjort, for uten den ville situasjonen i Ukraina vært en annen, og vi ville ikke kommet til forhandlinger og en rettferdig fred, men en avslutning på konflikten diktert av Putin. Og så må vi bidra, president, til gjenoppbygging. Og her vil jeg utfordre regjeringen på en konkret ting som SV har foreslått, og det er at Norge bør gå foran for gjeldslette for Ukraina, sånn at gjenoppbyggingen kan starte uten en uhåndterlig gjeldsbyrde. Statsministeren har rett i at vi i Europa i dag ser Putin-priser på energi. Energi brukes som våpen. Det er behov for å holde sammen i møte om det. Så vil jeg også likevel legge til at det må i den situasjonen være rom for diskusjon om organiseringen av vårt eget energisystem. Det å kritisere modeller for organiseringen av det er ikke å løpe Putins ærend. Vi har selv valgt en modell hvor strømpris og gasspris kobles, og hvordan vi gjør oss mindre sårbare for denne typen sjokk er en viktig diskusjon fremover. Vi må være på vakt. SV er enig i at forsvaret skal styrkes. Vi er særlig opptatt av at det må være flere folk, at vi må kunne øke vår tilstedeværelse. Det handler om å hevde og verne vår suverenitet. En viktig del av totalberedskapen er også å sørge for at vi har det vi trenger av mat, av medisiner. Og så er jeg enig med statsministeren i at et isolert Russland er dårlige nyheter. Og derfor så støtter vi det å holde de kanaler som kan holdes åpent, for eksempel når det gjelder fiskerisamarbeidet, åpent. Og jeg vil også på SVs vegne uttrykke skepsis til den stenging av grenser som skjer mange steder i Europa. Selv om det kan være forståelige grunner til det, så er det bekymringsfullt at de som er mot regimen, de som ikke ønsker å kjempe i Putins krig, ikke kan komme seg ut av Russland. Solidaritet, president, er ikke veldedighet. Solidaritet er å erkjenne at vi har felles interesser med andre mennesker. Og derfor er det i Norges interesse å vise solidaritet med Ukraina. Det er også i Norges interesse å huske på at dette ikke er en europeisk krise, men en global krise.
der vi risikerer destabilisering og sosial uro også i det globale sør. Derfor så skal vi ta imot kvoteflyktninger, og derfor bør bistanden økes og ikke kuttes. Neste er Bjørnar Moxnes fra Rødt, deretter Guri Melby. Moxnes, vær så god. President, Putin har på ulovlig vis annektert deler av Ukraina i klar strid med folkeretten. Rødt fordømte umiddelbart Russlands folkerettsstridige angrepskrig mot Ukraina, og vi fordømmer den russiske anneksjonen. Den ukrainske forsvarsviljen den er helt avgjørende, og invasjonen må slås tilbake. Putins krig mot ukrainerne er brutal, med drap på sivile, med plyndring, massegraver og de siste massiv ødeleggelse av sivil infrastruktur for å tvinge ukrainerne i kne. Putins autoritære imperialisme den strider mot alt det som Rødt står for. Og Rødt har også krevd hardere straffetiltak mot det russiske regimet. Vi har foreslått selvstendige norske sanksjoner mot oligarker i norske farvann og stans i utbetaling av leterefusjon for olje til dem. Vi har foreslått at Norge støtter ukrainske initiativet om et internasjonalt spesialtribunal for å etterforske Putin for aggresjonsforbrytelsen mot Ukraina. Og Rødt vil at Norge tar initiativ til å slette Ukrainas statsgjeld til Verdensbanken og det internasjonale pengefondet. Penger går ut av Ukraina. Gjelda tårner seg opp i milliardbeløp i avdrag og strafferenter. Dette er penger som kunne ha finansiert humanitær hjelp, forsvarskamp og også gjenreisning. Dagsavisen skrev nylig at det er uklart om russiske desertører får opphold i Norge. Rødt mener at Norge bør svekke den russiske krigsmaskinen og gjøre det klart at desertører vil få beskyttelse i Norge. Så, president, ber Rødt om samarbeid for å redusere sårbarheten og styrke den norske beredskapen i møte med et stadig mer aggressivt Russland. En rekke beslutninger kan imidlertid ha gjort Norge mer sårbart overfor blant annet russerne. I 2020 så besluttet valgdirektoratet, underlagte daværende kommunal- og moderniseringsdepartementet, å invitere et russisk selskap, eid av en oligark som har hatt koblinger til KGB, til å gjennomgå kildekoden i det norske valgsystemet. I fjor så var et russisk kontrollert selskap i ferd med å kjøpe selskapet Bergen Engines, som leverer sensitiv norsk forsvarsteknologi til forsvaret med høyreregjeringens velsignelse. Det var på hengende håret at regjeringen snudde etter press fra opposisjonen på Stortinget. Så var det selskapet Rosneft med nære bånd til Putin som fikk tilgang til informasjon om norsk havbunn, som var altså så hemmelig at den var lagret i en underjordisk fjellhall. Med på kjøpet så fikk russerne data om et område med militærstrategisk betydning og 650 millioner i statlige overføringer fra det norske fellesskapet. Utenriksdepartementet har finansiert sikkerhetssamarbeid mellom det norske petroleumstilsynet og deres russiske motpart, som omfattet gassrørledninger på havbunnen. Det til tross for at PST i 2020 advarte om at Russland kunne tilegne seg informasjon som kan brukes til sabotasjehandlinger. Så sent som 18. januar i år så ba petroleumstilsynet om flere møter med russerne. Da hadde Putin allerede sendt over 100 000 soldater til den ukrainske grensa. Det er uklart fortsatt hvordan sikkerhetsrisikoen ble vurdert og hvorfor det ikke ble grepet inn. President, jeg håper vi kan få en god debatt om både sikkerhetspolitikk og også norsk beredskap. Både invasjonen og sabotasjen av gassrør i Østersjøen viser at det haster å også gjenreise vår egen beredskap. Også det norske forsvaret har blitt bygd ned. For Rødt så er det viktig å styrke det nasjonale forsvaret. Vi foreslår blant annet å gjenreise og gjenopprette Sjøheimevernet, som ble lagt ned i 2016, styrke Heimevernet, Hæren og Sivilforsvaret, og håpe på et godt samarbeid om dette på Stortinget, slik at Norge raskt kan stå bedre rustet i stormen, nå som den herjer rundt oss. Så er det slik at Putin prøver åpenbart å presse Europa ved å strupe gasstilførselen. Og så er det prissmitten gjennom utenlandskablene som gjør at Putins energikrig kan påvirke strømprisene i Norge.
ved å ta tilbake kontrollen over forsyningssikkerheten og over strømprisen gjennom en innenlands makspris på strøm, så kan vi verne innbyggerne og næringslivet mot dette. Og det, president, tror jeg og Rødt vil være en god medisin mot forsøk på å splitte oss gjennom en kald og mørk vinter, at vi tar tilbake kontrollen over energien vår, og på den måten fratar Putin et viktig virkemiddel som brukes effektivt og intensivt fra regimet i Russland, nettopp for å skape splittelse og splid mellom folk i andre land. Neste er Guri Melby fra Venstre, deretter Lan Marie Berg. Melby, vær så god. President, jeg vil takke statsministeren for en redegjørelse der han er svært tydelig på Norges støtte til Ukraina, og for at han kommer til Stortinget med det. Jeg er enig med statsministeren når han sier at vi må stå samlet. Det er den eneste måten demokratiet vårt kan stå opp mot autoritære krefter som forsøker å spre splittelse, mistenksomhet og frykt. Og derfor så vil jeg også tydelig uttrykke Venstres helhjertet støtte, både til den militære og den humanitære støtten vi gir til Ukraina, alt fra å sende våpen til å ta imot ukrainske flyktninger i Norge. Samtidig vil jeg understreke behovet for at vi har en demokratisk debatt, både om hvordan vi kan støtte Ukraina i deres frihetskamp, hvordan vi håndterer denne krisen, og ikke minst vår egen beredskap, sikkerhet og motstandskraft mot de hybride truslene som vi ser. Den krisen som vi nå står i er potensielt en av de mest omfattende og krevende krisene som vi som sitter i denne sal må håndtere. Den berører oss alle, og måten den håndteres på kan ha store konsekvenser for fremtiden. Derfor så har vi i Venstre sett det som viktig, president, å løfte debatter, for eksempel om håndtering av såret ukrainske soldater, om sikkerhet på sokkelen, om havneforbud, som også statsministeren var inne på i sitt innlegg. Og når statsministeren opprettholder unntaket for havneforbudet av hensyn til fiskeriforvaltningen, så er det en begrunnelse og det er en politisk prioritering, men jeg mener det er viktig at vi diskuterer den politiske prioriteringen. For det er også andre hensyn man kan velge å si at det er viktigere i den situasjonen vi står i. For eksempel så har nå politimesteren i Finnmark uttalt at hun mener det utgjør en sikkerhetsrisiko å holde havnene våre åpne for russiske fiskefartøy på grunnlag av den kunnskapen som vi nå har om at fiskefartøy kan brukes til militære formål og at det utgjør en sikkerhetsrisiko. Jeg mener også det er verdt å diskutere om de innskjerpingene vi fikk i havneforbudet tidligere denne måneden er tilstrekkelig for å håndtere den potensielle sikkerhetstrusselen som sivile fartøy kan utgjøre. Så i hvilken grad vil innskjerpingene som nå er gjort redusere russisk aktivitet, redusere russiske inntekter og sikkerhetsrisikoer som spionasje og etterretningsaktivitet? Slike spørsmål mener jeg det er viktig at vi får svar på, slik at vi kan gjøre en reell avveining av havneforbud versus fiskeriinteresse. President, statsminister Støre var i sin redegjørelse tydelig på at Norge skal fortsette å støtte Ukraina, og han var også tydelig på at det vil koste. I år så er Norge blant de landene som gir mest støtte til Ukraina som andel av BNP. Det er bra, og det er viktig, og det er riktig. Men vi har sett på budsjettproposisjonen for neste år, og slik vi leste den, så greier vi ikke helt å se at den planlagte militære støtten fra Norge til Ukraina reflekterer statsministerens budskap. President, i budsjettproposisjonen så kommer det frem at den norske regjeringen har bestemt å bevilge Ukraina militær støtte til en verdi av 572 millioner. Det er en betraktelig mindre andel enn den militære støtten som sendes i år, som ligger på i underkant av 5 milliarder. Så nå, når vi ser at krigen trappes opp i Ukraina, at brutaliteten øker, så reduseres altså den norske støtten betydelig. NATO har bedt om økt støtte, Ukraina har bedt Norge og andre land om å trappe opp våpenstøtten, slik at Ukraina kan forsvare seg og ta tilbake sine landområder fra Russland.
I statsministerens innlegg så kunne det oppfattes dit hen at det vil komme ytterligere millioner eller milliarder i tilleggsproposisjoner, men jeg minner om at det er et grunnleggende prinsipp for statsbudsjettet at det skal budsjetteres realistisk slik det står i bevilgningsreglementet. Så når regjeringen sier i budsjettproposisjonen at man skal bevilge 572 millioner til militær støtte i Ukraina, så må vi nesten legge til grunn at det er den støtten man skal gi. Men hvis ikke dette medfører riktighet, så setter jeg pris på en tydeliggjøring fra statsministeren på akkurat det. President, Venstre vil være tydelig på at den militære støtten til Ukraina må være minst like stor i 2023 som i 2022. Det er ingenting ved situasjonen på bakken i Ukraina som tyder på at krigen skal slutte, eller at ukrainernes kampvilje skal opphøre. Det er viktig at Norge donerer de våpnene som Ukraina trenger, om det er NASAMS eller NSM. Russlands terroriserende angrep på sivile mål i Ukraina viser hvor akutt det er med våpensystemer som de ukrainske væpnede styrkene kan bruke for å stoppe de russiske angrepene. Takk. Neste er Lan Marie Berg fra MDG, deretter Ole Vervik Bollestad. Berg, vær så god. Takk. President, i det siste så har Norge ved flere anledninger blitt omtalt som krigsprofitør. Sist ut var Frankrikes president denne helgen. Putins energikrig har gjort at staten Norge har tjent 900 milliarder kroner ekstra på de høye olje- og gassprisene bare i år. Neste år forventer regjeringen ytterligere 1000 milliarder kroner mer. Alle pengene går rett inn på oljefondet. Å hjelpe våre naboer når nøden er som størst er en av de beste investeringene vi kan gjøre for langvarig sikkerhet, velferd og fred. Mener statsministeren at det er viktigere å fylle opp Norges sparebøsse enn å bruke pengene på å unngå nød og ustabilitet i Europa? Verdensbanken estimerer at Ukraina trenger 3490 milliarder kroner til gjenoppbygging, og frykter at 58% av ukrainere vil havne i fattigdom hvis landet ikke får hjelp på kort og lang sikt. De 10 milliardene kronene i bistand og militær støtte som regjeringen har foreslått for 2022 og 2023, er ikke i nærheten av nok til å dekke Ukrainas behov. Dette handler ikke om trange statsbudsjett, men om dårlige og kortsiktige prioriteringer. President, for å si det forsiktig, det ser ikke bra ut at vi fyller på pengebingen vår mens våre naboer tømmer lommene, og Ukraina går inn i en kald og blodig vinter. Hvor ville Europa vært i dag om det ikke hadde vært for Marshallhjelpen som vi fikk etter 2. verdenskrig? Hvem vil hjelpe Norge neste gang om vi, når det er vi som trenger det, hvis ikke vi stiller opp nå? Å sette alle fossilinntektene på oljefondet har tjent Norge godt i mange år. Men den situasjonen Europa nå står i krever andre virkemidler. Vi har tenkt at Norge tjener best på å spre risikoen og tenke langsiktig. Men nå har vi en akutt og konsentrert trussel i vårt eget nabolag. En diktator som forsøker å annektere Ukraina og bruker energi som våpen mot hele Europa. President, jeg tror at Nansen hadde blitt dypt opprørt om han visste at Norge velger å beholde disse pengene selv. MDG mener at en stor andel av krigsprofitten fra gassalg må gå til gjenoppbygging av Ukraina, som nå bombes sønder og sammen. Det er det eneste rettferdige. Det er også klart i Norges egeninteresse å bidra tungt inn for stabilitet og trygghet i Europa. President, jeg lurer på om statsministeren er enig at Norge har et særlig ansvar i å bistå Ukraina økonomisk og å gi støtte til Europa og for å hjelpe våre naboer gjennom denne krisen. I så fall så burde også gassinntektene bidra til EUs solidaritetsfond og til å finansiere den fornybare energien som kontinentet trenger. Behovene i verden er rekordstore. I Somalia så sulter barn ihjel i armene på mødrene sine, fordi det ikke finnes mat i landet som er rammet av tørke. En tredjedel av Pakistan har stått under vann som følge av flom. Gassinntektene må også gå til å hjelpe fattige land som kjenner konsekvensene av høye matvare- og energipriser aller hardest, og ikke minst
konsekvensene av klimakrisen. Begge landene har bedt Norge om å ta sin del av det historiske ansvaret for klimaendringene, og betale klimaerstatning slik at landene kan tilpasse seg endringene som allerede skjer, og ta del i det grønne skiftet. Det har Støre-regjeringen avvist. Arbeiderpartiets søsterparti i Danmark har derimot som første rike land vedtatt å betale direkte klimaerstatning til fattige land. Mener statsministeren at Norge har mindre ansvar for våre historiske utslipp enn Danmark har for sine? Regjeringen velger også å ikke nå forpliktelsen om 1% av bruttonasjonalinntekt i bistand. Norge er ikke en isolert øy. Vi er en del av et europeisk og et globalt skjebnefellesskap, som statsministeren sa så fint. Sentralt i det sosialdemokratiske politiske prosjektet er prinsippet om fellesskap, ikke å verne om seg og sitt først. Jeg savner solidaritet og ansvar fra regjeringen. Regjeringen kan ikke avspise verden med smuler mens vi beriker oss selv. Takk. Det er neste Ole Vermig Bollestad fra KrF. Deretter statsminister Jonas Gahr Støre. Bollestad, vær så god. Takk, gode president. Jeg vil også takke statsministeren for redegjørelsen. Og vi kjenner vel alle på alvoret i den sikkerhetspolitiske situasjonen i Europa. Russlands bruk av selvmordsdroner og terrorbombing, ødeleggelse av ukrainske byer, kraftforsyning og angrep mot sivile mål og boligblokker, skoler og barnehager. Russlands bortføring og ikke minst tvangsadopsjon av flere tusen ukrainske unger til russiske familier. Grove brudd på krigens folkerett. Sabotasje mot gassledningene i Østersjøen og trusler om bruk av kjernevåpen har forsterket uroen i Europa. Globalt skaper krigen en finansiell nedgang og en sultkrise av ufattelige dimensjoner. I en sånn en forverret sikkerhetssituasjon er det viktigere enn noen gang å bygge opp og holde fast på det nære samarbeidet med våre allierte, med NATO og med strategiske partnere og med våre nordiske naboland. Vi har et ansvar for å styrke vår egen forsvarsevne. De budsjettmessige økningene som regjeringen la frem tidlig i vår, og som de fulgte opp i budsjettutkastet for neste år, er både nødvendige og fornuftige. Men det er også viktig å stå sammen med de allierte urokkelig i støtten til Ukraina og deres rett til å forsvare seg og kjempe for sin egen selvstendighet. Norge bør fortsette å øke den humanitære støtten. Norges engasjement for å sikre kraft til Ukraina er prisverdig. Norge og Europa bør dessuten fortsette å øke våpenstøtten til Ukraina. De økonomiske sanksjonene er også viktige. De svekker Russlands evne til å finansiere krigen mot Ukraina. Derfor, president, så bør en reise, se på handelsstatistikken til Statens sentralbyrå, Statistisk sentralbyrå, som stiller noen spørsmål. For så langt i år har Norge importert varer fra Russland til nesten 14 milliarder kroner. 10% mer enn i samme periode i fjor. Kan statsministeren forklare hvorfor norsk-russisk handel øker mens krigen pågår? Kan statsministeren forklare hvorfor russiske trålere har levert fisk med norske havner for 1,5 milliard kroner, 400 millioner kroner mer enn i samme periode i fjor? Med disse tallene så må vi få lov til å stille spørsmål. Kan det være på tide å begrense landingen av fisk fra Russland? Nekte russiske skip tilgang til norske havner? Det vil koste Norge. Det vil kreve tiltak for lokalsamfunnet i nord som rammes veldig hardt. Men de aller fleste land i Europa betaler nå en vanvittig høy pris for sin solidaritet til Ukraina. Vi må spørre oss, kan Norge gjøre mer? Statsministeren bør i alle fall spørre seg hvordan Norge framstår for tiden.
Ikke bare tjener vi tusenvis av milliarder på å selge gass og olje til Europa. Ikke bare øker vi handelen på fisk, mat og dyrefôr med Russland. Men vi velger også å redusere vårt bidrag til internasjonal solidaritet fra 1% til 0,75% av bruttonasjonale inntekter. Det ser ikke godt ut, men viktigere, det er ikke godt. Det er djupt usolidarisk i en krisetid som verden nå står i. Selv om jeg takker statsministeren for redegjørelsen, og vi har en god, jevnlig og åpen dialog i mellom storting og regjering, så vil jeg også si at det er utrolig viktig, selv om vi stiller spørsmål, at vi faktisk viser samhold i denne sal. Fasthet og enighet om det sentrale på tvers av politiske skillelinjer. Midt i en uhemmet og fri politisk debatt, så kan vi i denne sal sende allikevel noen utvetydige signal. De er: vi står sammen med våre allierte. Vi står sammen i forsvaret om norske interesser. Vi står sammen med det ukrainske folk i deres kamp for demokrati, frihet og europeiske verdier. Statsminister Jonas Gahr Støre. Statsminister Støre, vær så god. Tusen takk, president. Takk for gode kommentarer etter min redegjørelse. Jeg opplever at forståelsen av hva vi nå står foran er delt i salen. Vi kommer til å få en krevende vinter, både i Norge, ikke minst i Ukraina, men også i landene rundt oss. Og det er to sentrale utfordringer i min redegjørelse. Det ene er at Russlands krigføring nå endrer form, terroriserer Ukrainas befolkning for å svekke motstandsevnen etter at de møter motstand på bakken. Og på den andre siden, det presset de nå legger på støttelandene til Ukraina gjennom energi og andre sammensatte trusler. Det er de to dimensjonene vi må forstå, og vi må være til stede, og vi må stille opp. Noen kommentarer. Representanten Solberg stilte spørsmål om flyktninger, og da kan jeg oppklare følgende. Det var slik i juni fra beregningsgruppen for utenlandsforvaltningen, som er det vi henter prognoser og tall på flyktninger fra, så anslo vi at det kunne komme rundt 32 000 i år og 10 000 til neste år. Det lå også da til grunn i budsjettet. Da tallene kom i oktober, så hadde man oppskalert til 40 000 anslagsvis i 2022 og 30 000 i 2023. Det er de siste tallene. Med denne usikkerheten så har regjeringen altså valgt i statsbudsjettet å styrke UDI og IMDi slik at de har fleksibilitet til å møte tall som vi må forvente kan være i bevegelse, og de bevilgningsmessige sidene, det er planen å komme tilbake med i revidert budsjett midtveis neste år, eventuelt tidligere dersom vi har kunnskaper om det. Så har jeg jo inntrykk i denne salen, president, at det er en omforent holdning om at vi skal støtte Ukraina i sin motstandskamp. Den er legitim, den er mot et totalitært regime som driver angrepskrig. Men jeg mener fortsatt at det er et hull i argumentasjonen fra partiet Rødt. Jeg må få påpeke det, president. For slik jeg må forstå representanten Voksnes, så sier han at det viktigste bidraget vi kan gi til Ukrainas motstandskamp mot Putins hær, det er å tillate at russiske desertører kommer til Norge. Det er et spørsmål vi kan diskutere, men det er ikke den mest effektive måten å bidra til et folk som står i den kampen. Hadde det ikke vært, president, vestlig militær støtte til Ukraina, så kunne den krigen vært over på et vis som hadde rammet hele Europa og egentlig verden i form av hva det hadde betydd. Så her mener jeg fortsatt at det er et stort hull i den argumentasjonen, og det skiller seg ut i Stortingets diskusjon om Ukraina. Representanten Melby var opptatt av havneforbud satt opp mot fiskeriforvaltning. Ja, det har regjeringen vært åpen på å beskrive. Jeg mener vi har et historisk stort ansvar for å ta vare på fiskeribestanden i Barentshavet. Det kan man ha en lang diskusjon om, president. Jeg mener det handler om sikkerhet, stabilitet. Den er fisket ned i andre deler av verden, kom ikke tilbake. Vi har klart å opprettholde den. Det er viktig av mange grunner til å gjøre det. Det er altså ikke sanksjoner mot mat i EU. Når det gjelder representanten Bollestad, som var urolig for russisk import, så er det altså slik at den fisken som kommer til Norge, den går altså i hovedsak til Europa, til europeiske konsumenter som mat.
Den russiske importen til Norge har vel i volym gått ned, men fordi at prisene på de produktene som kommer har gått opp, så får vi de tallene som vi altså ser der. Men det er altså slik når det gjelder havneforbudet, la meg bare understreke det, det har vi altså da strammet inn på. Og til representanten Melby så vil jeg jo si at våre tjenester har stor oppmerksomhet om dette, og vi må jo følge utviklingen og være trygge på at sikkerheten er ivaretatt. De tre havnene det nå gjelder skal også ha da kontroll med de fartøy som kommer på en måte vi skal kunne følge nøye. Så vil jeg si helt til sist til representanten Lan Marie Berg. Nei, den franske presidenten har ikke kalt Norge en krigsprofitør. Han har påpekt at Norge og USA er de landene som står Europa nær som har hatt inntekter som følge av energi. Hans poeng var at han opplevde at det var urettmessig at det ble solgt billigere gass i USA, amerikansk gass, og som ble dyrere i Europa. Jeg har samtaler med han, og jeg tror at han og andre europeiske ledere ser at det bidraget Norge gir er at vi opprettholder høy eksport av energi. At vi er helt i front på støtten til Ukraina, humanitært og militært. Og den milliarden euro vi tilbød og gir nå, den var ment for 2022 og 2023. Hvordan det fordeler seg i 2022 og 2023 har vært ut fra hva vi kan få til i form av leveranser. Så har jeg sagt i redegjørelsen min at vi kommer tilbake igjen med behov for ytterligere opptrapping, både på det humanitære, det politiske, økonomiske og militære, president. Men vi har et godt grunnlag i det vi allerede har satt i gang, og det vi planlegger for 2023. Kommentaren er dermed avsluttet, og presidenten vil foreslå at statsministerens redegjørelse om krigen i Ukraina og den sikkerhetspolitiske situasjonen vedlegges protokollen. Det anses vedtatt. Sak 2 er interpellasjon fra representanten Marius Arion Nilsen fra FRP til olje- og energiministeren. I over 100 år har ren, rimelig og stabil kraft vært et av Norges fortrinn i den globale konkurransen. Det gjelder ikke lenger. I dag opplever næringslivet tidvis priser som er 10-20 ganger høyere enn de siste 10 års gjennomsnittspriser på 30 øre kilowattimen. Mener regjeringen at ren, rimelig og stabil kraft fortsatt skal være et norsk strategisk konkurransefortrinn? Eller må næringslivet belage seg på en ny normal med dagens prisnivåer, hvor Norge ikke har sin historiske konkurransefordel med lavere strømpriser enn Europa? Og da er første taler Marius Arion Nilsen fra FRP som er interpellanten. Nilsen, vær så god. Takk, president. I Norge, vårt kalde, langstrakte land langt nord, som er energiintensivt å befolke, er tilgangen på ren, rimelig og stabil strøm en av forutsetningene for å leve, bo og drive næringsvirksomhet. Tiår med politikk fra varierende regjeringer har forbudt å fase ut de fleste andre alternative varmekildene, og mange har kun strøm som eneste oppvarmekilde. Og strømmen har i årtier vært heit fram og sett på som en av basisvarene, så vi skulle bruke mer av elektrifisering av samfunnet, og som en forutsetning for å leve og virke i dette landet vi er så glad i. For 100 år siden, på Sam Eyde og Christian Birkelands tid, så forsto våre ledere at strømmen var et av våre konkurransefortrinn og skulle komme Norges befolkning og næringsliv til gode. Høy grad av innovasjon, verdensledende kompetanse og driftighet i kombinasjon med god utnyttelse av våre hovedkonkurransefortrinn, stabil, rimelig og fornybar energi, var en forutsetning for utbredt næringsvirksomhet og spredt befolkning i Norge. Vannkraften la grunnlaget for etablering av mange industrieventyr og kraftkrevende industri som finnes den dag i dag. Og rimelig strøm har også vært vår forse og grunnmur de siste tiår. I 2022 skusles derimot vårt konkurransefortrinn med ren og rimelig fornybar kraft bort. Vi har ikke lenger rimeligere priser enn resten av Europa. Tidvis har vi dyrere. Global konkurranse mot statsstøttede aktører som for eksempel Kina blir umulig, og forsyningssikkerheten og globale verdikjeder reduseres. Allikevel så ønsker regjeringspartiene og de andre partiene å bruke hele vårt kraftoverskudd til å elektrifisere norsk sokkel, slik at klimautslippene fra sokkel flyttes til Europa og ikke kuttes. Og like mange partier ivrer for enda strengere klimakrav og enda tettere integrasjon til et EU med en fullstendig havarert energi- og klimapolitikk. De siste 10 års ukritiske integrasjon med EU, uten fokus på forsyningssikkerhet og fornuftig energipolitikk, men med klima i høy fokus framfor alt, er en stor bidragsyter til de skyhøye prisene vi opplever nå.
gassmangel i Europa, russisk krig og russisk bruk av gass som et krigsmiddel og som et maktmiddel mot Europa, er selvfølgelig også en stor bidragsyter. Men prissmitten vi får fra Europa er det som gir vår store pris, høye priser i Norge. Vi har allerede meget høy andel av fornybar i kraftmiksen vår, men allikevel så ønsker de andre partiene fra MDG, Rødt, SV, AP og til Høyre at Norge skal gå i front og være ledestjerne ved å gjennomføre de største klimakuttene i klassen fra allerede rekordlave nivåer. Dette koster penger. Mange av de ønskede tiltakene vil gi vesentlig høyere priser og vil gjøre at prisproblemet vi har i dag og reduksjon av vår konkurransefortrinn vil øke. I dag så fastsettes prisen på ren utslippsfri norsk vannkraft av blant annet den dyreste energiformen i EU, som oftest gass, med selvpålagt CO2-avgift på toppen. Og tidligvis står EUs egen CO2-avgift opp til en tredjedel av den totale kraftprisen for gass per megawattime. Det siste året så har vi sett priser for norsk næringsliv som er direkte ødeleggende. Vi har sett bedrifter som får månedsregninger som er høyere eller like høy, og er enkelte tilfeller høyere enn tidligere årlige strømregninger. Vi har hatt en strømpris i NO 1, 2 og 5, altså region Sør, som endte på 448,35 øre per kilowattime i september. Det er altså 14,95 ganger høyere enn normalt. Dette er direkte ødeleggende, og det er store problemer vi står overfor nå. Vi har hatt en pandemi som har utdammet mange selskaper, har tappet dem for kapital, og vi har nå en strømpriskrise som vi går inn i, hvor bedriftene kommer der med lave likvider og store utfordringer. Konsekvensen hvis situasjonen fortsetter over tid kan bli store. Permitteringer, arbeidsledighet, konkurser og tap av selskaper og arbeidsplasser til andre land kan være et faktum. Regjeringens satsing «Hele Norge eksporterer» kan dessverre bli med motsatt fortegn, hvor selskapene og arbeidsplassene dessverre eksporteres. Staten tjener milliarder i dag, og vi opplever en gigantisk overføring av kapital og kjøpekraft fra næringsliv og husholdninger til staten. Samtidig påstår regjeringen at de ønsker rimelig og stabile kraft for vårt næringsliv. Men politikken de fører sier det motsatte. Det taler mot det. Krafteksporten fortsetter for fullt. Begrensning skjer tidligst neste vinter. Strømstøtten hjelper alt for få bedrifter, alt for lite. Beskatningen økes. Formue, utbytteskatt samt kraftbeskatning. Høypris, bidrag og grunnrente. I tillegg har man nå en fastprisavtale som bedriftene, det er et skritt i riktig retning, men det er langt fra godt nok. Neste taler, statsråd Terje Aasland. Aasland. Takk for det, president. Tilstrekkelig tilgang på rimelig energi har vært et fortrinn i Norge og skal fortsatt være et fortrinn i Norge. Da kunne jeg egentlig stoppa besvarelsen av interpellasjonen med det som utgangspunkt. Fordi energi, men jeg skal ikke gjøre det. Energipolitikk er viktig. Vi har en rekke ganger i Stortinget diskutert veien videre. Og med bakteppet fra den redegjørelsen som ble holdt om situasjonen knyttet til Ukraina nå, og ikke minst konsekvensen av den knyttet inn mot energisektoren, så er det klart at det er en ganske dramatisk bakteppe som ligger der. Det er et forhold som vi må nødt til å ta med oss, og som gjør at denne situasjonen er helt spesiell, og det er inne i en kritisk fase, president. Men når det gjelder energipolitikken i Norge, som føres av denne regjeringen, så er jeg veldig glad for at Stortinget ved en rekke anledninger har gitt en bred tilslutning, stor oppslutning om regjeringens energipolitikk. Det viser seg veldig tydelig i energimeldingen som vi behandlet i Stortinget før sommeren, og det viste seg i forhold til den redegjørelsen som undertegnede holdt den 19. september og behandlingen av den her i Stortinget for noen dager siden, president. Det er en bred oppslutning om den energipolitikken som føres,
Og det er viktig at den føres med et langsiktig blikk. Og det handler egentlig om seks vesentlige punkter som man må gjennomføre. Og det er noe av det jeg synes manglet i interpellasjonen. Det er hvilke tiltak er det som skal hjelpe på situasjonen. Det var jo ikke antydninger til løsninger i interpellantens innledning her, president. Så jeg håper jo at han kan komme med noen konkrete eksempler i ettertid. Fordi det handler om, vi må bygge mer nett i Norge, og vi må gjøre det raskere enn det vi har gjort det tidligere. Det er regjeringen veldig godt i gang med. Vi har fått strømnettutvalget som den forrige regjeringen la på bordet, og vi er i gang med å følge opp og konkretisere hvordan vi skal gjøre oppfølgingen av den, president. Mer nett, raskere utbygging er helt vesentlig for å lykkes med også rimelige energipriser i fortsettelsen. Og så må vi oppgradere og utvide vannkraften vår. Det er et godt grunnlag for det. De som er så heldige at de kan investere i vannkraftproduksjon, enten i effektkapasitet eller i utvidet produksjon i årene fremover, sitter egentlig på en juvel i forhold til fremtiden, fordi vi kommer til å etterspørre mer kraft i tiden fremover, president. Vindkraft på land, den enkleste kanskje og den rimeligste inngangen til å sørge for at vi får mer fornybar energi. Denne regjeringen har startet opp i en konsesjonsbehandling av vindkraft, men på en måte som gjør at vi får kommunene med oss og ikke mot oss, og vi skal gjøre det på en skånsom måte sammen med kommunene, og vi legger også til rette for det som vi har presentert nå, en beskatning av vindkraft som gjør at kommunene sitter igjen med mer, sånn at det bør være mer lønnsomt for kommunene, og bidra også til å legge til rette for areal. Så er det havvind. En gigantisk satsing på havvind, president, har kommet under denne regjeringen. 30 000 megawatt areal skal tildeles innen 2040, og vi er godt i gang med å bygge de sten på sten, rammebetingelsene for dette. Utlysning skjer i første kvartal 2023, tildeling skjer i løpet av første halvår, eller omtrent der, neste år, president, for starten på havvindsutbyggingen. Lokal energiproduksjon. Vi er godt i gang med å legge til rette for både mer sol knyttet til borettslag, til næringsliv, og en sterk motivasjon i også bedriftspakka for å etablere mer lokal energiproduksjon. Enøktiltak. Ja, denne regjeringen satser mer enn noen andre egentlig på enøktiltak gjennom det statsbudsjettet som er forelagt. Og så har vi også i statsbudsjettet lagt et grunnlag for at vi skal gjennomføre dette mye raskere totalt sett på alle områder enn tidligere. Nettopp ved å få på plass en mer effektiv energiforvaltning som sørger for at vi klarer å møte de forventningene som er der ute om å bygge ut mer kraft og sørge for mer nett som gjør at vi får stabile, forutsigbare priser. Det er ingen quick fix løsning på interpellantens grunnlag om tilstrekkelig tilgang på rimelig energi, president. Men det handler om å følge opp de seks punktene som denne regjeringen allerede er godt i gang med. Det vil si at vi får tilstrekkelig mengde med rikelig energi på plass for å understøtte industriutvikling, næringslivets behov for forutsigbarhet og ikke minst husholdningenes trygghet. Da må vi bygge ut mer kraft og sørge for at vi lykkes med det. Denne regjeringen er godt i gang med det, president. Neste taler, interpellant Marius Arion Nilsen. Nilsen. President, løsninger skal bli. Tiden strakk bare ikke til her i sted. Det hadde litt mer på hjertet enn det jeg hadde tid til. Men vi er jo helt enige med at det må mer kraft til, og det er derfor det er så overraskende å se et skattegrep som gjør at man opplever flere milliardinvesteringer som både ville kunne gi mer effekt, men også mer energi, kanselleres. Det er derfor det er urovekkende å se at det er så lite konkret som kommer, at det er så mye fagre ord og at man følger situasjonen, men det kommer lite konkret. Når det gjelder enøk og sol og lignende, så var det et stort stortingsflertall her i forrige uke som fant sammen og kom med mye gode forslag der. Men ellers er det ingen tvil om at vi må ta tak i kontroll over eksporten. Uten det så må vi ha en enorm kraftproduksjon. Og det både håper jeg og tror at regjeringen også anerkjenner og forstår. De jobber jo man med, men det kommer jo først tidligst neste vinter, slik jeg forstår, at man har en minstevannsgrad der man har en eksportbegrensning på.
Man må ha mer kraftutbygging. Vi har foreslått å legge vannkraftutbygging i vernede vassdrag, Skåne som utbygging, ny teknologi, mye muligheter der. Man har masse muligheter for et skatteregime som incentiverer økt vannkraftutbygging, økt magasiner, økt effektbygging. Den motsatte retningen av det regjeringen gikk nå. Man har muligheter for havvind, man har massevis av olje og gass, sol. Og så bør man også ha en offensiv og åpen tilnærming til kjernekraft og se på det, spesielt med forskning og utvikling basert på forekomsten av thorium og annet, og ikke minst den historiske kompetansen man har bygget seg opp med tidligere atomforskning og kjernekraftforskning i Europa. Når det er sagt, så er jo det ren og rimelig kraft som er interpellasjonen. Det er meget, meget viktig. De prisene vi har her nå vil medføre utflagging. De vil medføre konkurser hvis de vedvarer. Det er priser som gjør at vi mister konkurransekraften vår. Og vi, som et minimumstiltak, så etterspør vi mer strømstøtte eller mer tiltak som vil hjelpe næringslivet gjennom dette til å begynne med. Selvfølgelig tar kraftutbygging og får prisene ned til et fornuftig nivå lengre tid. Men som et minimum så må man hjelpe ellers levedyktige bedrifter gjennom den vinteren man nå ser komme. Og det er det nå. Konkurstallen og konkursfrykten er stadig økende, og det er nå rundt hver femte småbedrift som frykter konkurs gjennom vinteren. Det er store tall, og dette vil koste staten enorme summer. Takk. Aasland. President, la meg først starte med å si at når det gjelder reguleringen av energisektoren vår, så regulerer denne regjeringen det som vi mener er riktig å regulere utifra den tiden vi er inne i. Og samtidig som vi har et blikk for fremtiden. Det med å opprette en ny styringsmekanisme for håndteringen av spesielt de flerårsmagasinene som er så viktige for forsyningssikkerheten, der har vi allerede sagt at vi skal ha en styringsmekanisme som er sånn at når vannstanden kommer ned mot et kritisk lavt nivå, eller lavt nivå, så begrenses eksporten noe. Men samtidig så sier vi at vi ønsker å videreutvikle og forsterke energisamarbeidet, for vi tror på det som en viktig løsning i fortsettelsen. Fordi vi trenger å utnytte hverandres investeringer når ikke det er nok nedbør i Norge med den vannavhengige kraftforsyningen vi har. Ja, så trenger vi å importere energi fra landene rundt oss. Og ofte så importerer vi også da, for eksempel når det blåser mye i Danmark, Tyskland eller andre land, så importerer vi også billig kraft til Norge. Det er en fordel, og det er en god utnyttelse av de investeringene som er gjort både i Norge, men også i landene rundt oss. Jeg tror det vil også tjene oss stort i fortsettelsen. Men så blir jeg noe forundret over Fremskrittspartiets tilnærming til løsningene. For det er jo ikke egentlig noen nye løsninger som kommer fra Fremskrittspartiet, med unntak av tre områder. Det ene er at de vil bygge ut vernet vassdrag. Det mener stortingsflertallet, og regjeringen er svært uheldig. Vi har en vassdragsnatur og en kultur i Norge som vi ønsker å videreutvikle, fordi det har kvaliteter ved seg som vi ønsker å bevare for ettertida. Jeg erkjenner at Fremskrittspartiet vil avlyse det. Fremskrittspartiet vil avlyse Norges viktige klimaarbeid. Det å være i front på en rekke områder når det gjelder det å kutte klimagassutslipp, om det er innenfor olje- og gassektoren eller innenfor industri som veksler ut fossil energibruk med fornybar energibruk, ja, så er Fremskrittspartiet imot det. De er imot også klimamålene som er satt, president. Noe forundringsverdig. Og så er det den siste løsningen, det er å åpne opp for kjernekraft i Norge. Kjernekraft har vesentlige utfordringer og problemer med seg, ikke minst avfallsproblematikk som vi sliter med nå i oppryddingen etter det som har vært av tidligere aktivitet i Norge knyttet til det, koster titalls milliarder kroner og er et område som ikke vi har kunnskap tilstrekkelig om, som vi utvikler nå for å håndtere den situasjonen vi er inne i, president. Det handler om mer kraftproduksjon, mer fornybar energiproduksjon og mer nett. Vi har fantastiske muligheter i dette landet uten å bygge ned vernet vassdrag, uten å stoppe klima,
tiltak som er viktige for fremtiden vår, eller for å åpne opp for kjernekraft. Vi bør utnytte de mulighetene som jeg allerede har vært innom. Mer nett, oppgradere og utvide vannkraften vår, sørge for at vi bygger vindkraft der det kan gjøres på en ordentlig måte sammen med kommunene, satse på havvind og ikke minst sørge for at vi har lokal energiproduksjon og mer enøktiltak i fortsettelsen, president. Takk. Neste taler, Linda Monsen Merkesdal i Arbeiderpartiet, deretter Ola Elvestuen. Merkesdal. President. FrP ønsker også tvil om klimaeffekten av ulike tiltak. Men vi har altså et ansvar inn mot neste generasjoner. Vi har forpliktende avtaler gjennom Parisavtalen. Og om representanten Nilsen lytter til statsråden, så vil også representanten Nilsen høre at vi skal vurdere alle prosjekt hver for seg. Men det vil få klimaeffekt å gjøre tiltak. Det er udiskutabelt. Og president, det hadde vært interessant å få høre hva FRP sin klimasatsing er, og hva som skal sikre oss i Norge kraft, energi og stabilitet, som samtidig gir klimagevinst. Og til spørsmål om skattelegging. Vi er nødt til å skattelegge for at vi skal sørge for at våre barn og barnebarn skal ha gode velferdstjenester. For i dag går det rett og slett ut mer penger enn det som kommer inn. Så om våre barn og barnebarn ikke skal ha betydelig skatteøkning på sine inntekter i fremtiden, og samtidig ha gode velferdstjenester, så er vi nødt til å iverksette disse tiltakene. Og president, vi har gode tradisjoner i Norge for å dele på vår felles goder. Og i dette tilfellet, president, er det vår felles natur som skal gi bidrag til våre neste generasjoner. Statsministeren har i dag redegjort for situasjonen i Ukraina. Og statsministeren har gitt oss et alvorlig bilde av den alvorlige verden vi lever i. Vi får et innblikk i hvordan energi blir brukt som et virkemiddel i Putins krigføring. Og president, vi er ikke tjent med høye energipriser, men våre energipriser blir direkte påvirket av de høye prisene og energimangel i Europa. Putins krig i Ukraina påvirker alle oss i Norge. Og president, vi vil ikke ha det sånn. FRP vil ikke ha det sånn. Og det norske folk vil ikke ha det sånn. President, Norge er avhengig av en kraftforsyning som deles. Altså, vi i Norge er avhengig av import. Derfor er vi en del av prismarkedet med resten av verden. Nå arbeider Norge for at Norge og Europa ikke skal være avhengig av Russland sitt energisystem, slik at vi igjen får stabilitet i kraftmarkedet. Men Russland er svært bevisst på måten de bruker energi, både som skremsel for å bygge opp under uroligheter, men også som et våpen. Vi må stå sammen og finne de beste løsningene for oss i den situasjonen som vi befinner oss i. For å bøte på situasjonen, president, har regjeringen innført støtteordninger. Vi har derfor fått på plass en av verdens beste strømstøtteordninger for husholdningene. Vi har fått på plass støtteordninger for næringslivet, som samtidig skal stimulere til at næringslivet energieffektiviserer, og på denne måten kan redusere sine strømutgifter. Og senest i går, president, hadde vi på plass en strømstøtteordning til nærbutikkene, som er så viktig for oss i bygd og grend. Og president, vi ønsker selvsagt også at vi igjen skal komme på et prisnivå der strøm skal være vårt fremste konkurransefortrinn. Og på veien mot stabilitet, med en krig som bakteppe, bøter vi på med virkemidler som skal støtte næringslivet, husholdningen og der behovet er størst i befolkningen i den urolige tiden vi står i. Takk. Neste taler, Ola Elvestuen fra Venstre. Elvestuen.
Ja, president. I interpellasjonen her er det jo mange temaer. Jeg vil knytte noen kommentarer til noen av de. Det første er jo at det vi først og fremst står overfor, er at vi har en strømpriskrise. Og vi må selvfølgelig ha gode støtteordninger for de som er mest utsatt for de prisene som vi nå har, de høye prisene, og det må rettes mot privatpersoner, og det må rettes mot bedrifter. Og Venstre er enig i at den strømstøtteordningen vi har nå, den treffer blant annet ikke godt nok på de små og mellomstore bedriftene. Men utover det så er det avgjørende er at vi tar tak i de store problemene som vi står, og de største problemene vi står overfor. Og da må vi ta utgangspunkt i at den prisøkningen vi har, den er der på grunn av Russlands angrep på Ukraina. Det er det som har drevet opp gassprisene i Europa fra i fjor vår, hvor man begynte å manipulere med gasstilførselen, og selvfølgelig etter at angrepet er utført, hvor vi har et Europa som vil slutte å bruke russisk gass. Og det er klart at Norge må være med på å støtte Europa med det arbeidet for å avslutte sin avhengighet av russisk gass. Vi er allerede del av et skandinavisk strømmarked som fungerer godt og har tjent oss godt over lang tid. Og det er helt riktig og viktig at vi har den kraftutvekslingen og knytter oss opp mot det europeiske markedet. Både fordi det er en fordel for oss, det gir også oss en leveringssikkerhet, samtidig som selvfølgelig våre energiressurser også er med på å gjøre det enklere for Europa å avslutte bruken av russisk gass. Og det er overgangen til fornybar energi, i tillegg til den økte gassleveransen som vi også gir, som er avgjørende for å få det til. Og så, president, så er det jo neste er at vi skal nå våre klimamål. Det gjelder at Norge skal nå våre, og vi skal nå det sammen med Europa, og den innenfor den felles klimaavtalen som vi har med EU. Vi må ikke glemme at det er en av de altså den verste tørkesommeren på mer enn 500 år, den hadde vi nå i sommer. Og dette er en situasjon som vi må forberede oss på, og utslippene må ned så raskt som mulig. Og der også så er kraftutvekslingen helt nødvendig å ha også fremover, og vi trenger å integrere oss i det europeiske energisamarbeidet. Derfor så må jeg si at jeg også, selv om jeg ikke vet hvordan regjeringen har tenkt å legge det opp enda, så er jeg veldig skeptisk til den koblingen som regjeringen gjør med at de sier at når vi har lave vannmagasiner, lav fyllingsgrad i våre vannmagasiner, så vil man knytte det opp på begrensninger på kraftutvekslingen og på det man da kaller eksport. Det mener jeg er helt feil. Det er jo nettopp når vi har en lav fyllingsgrad at vi trenger den utvekslingen. Det er jo da vi vil ha behov også for å kunne ha tilførsel fra energi og strøm fra både Skandinavia og fra kontinentet. I tillegg til at det gir jo helt feil signal, det vi trenger er mer samarbeid, og jeg ser det er helt klart riktig at du kan sette andre begrensninger på det som er sånn at vi sikrer vannmagasinene og fyllingsgraden på de, men det finnes ingen grunn til å knytte det opp mot den kraftutvekslingen som vi skal ha. Ellers er jeg helt enig med forrige taler at Fremskrittspartiets angrep, kontinuerlig angrep på kraft fra land og det å kutte utslipp på sokkelen er helt feil. Det er klart det å kutte utslipp på sokkelen i Norge er et klimatiltak. Det får ned utslipp, det får ned våre utslipp, og det får ned også utslippene for øvrige, og det gjør også at reduksjonen innenfor det europeiske kvotemarkedet kan reduseres raskere enn det de ellers ville gjort. Så det vi trenger å gjøre er ikke at vi begrenser det som er satsing på å få ned utslippene på sokkelen, der kraft fra land også er en del av løsningen, men det er å se på andre løsninger i tillegg til kraft fra land. Venstre har blant annet hatt forslag så sent som i vår på at vi må se på også karbonfangst og lagring som en mulighet fra gasskraftverkene på sokkelen for at det kan være en løsning for å få ned utslippene. Og så, president, så må vi ikke glemme at det siste store problemet vi har, det er at vi må ta vare på natur.
Så det igjen, vi må være en del av et europeisk energisamarbeid, sånn at vi slipper å bygge ned unødvendig mye av norsk natur. Og til slutt, disse forslagene om å gå inn i vernet av vassdrag, de må bare avvises. Neste taler, Frank Edvard Sve fra FrP. Ja, president. Jeg satt og hørte på forrige taler, Elvestuen, snakket om at det var omfattende tørkeperiode. Hva tørreår er det han snakket om, president? Ja, jeg kommer fra Vestlandet og fra Sunnmøre. Vi er helt på å drukne i sommer. Det er regnet, og atter regnet. Elvene flommer over. Vannmagasinet, for eksempel til Tafjord Kraft, president, som er et stort kraftverk i Midt-Norge, har altså vært rønnet over, og en er stoppet kraftproduksjonen, for prisen på kraft er så lav at den har vært mindre i markedet enn produksjonsprisen. Så han har stoppet å produsere kraft. Vannmagasinet renner over, og vattnet renner på havet. Vattnet renner på havet, kraften renner på havet. Samtidig så hører både statsråden og andre snakket om at det er kraftkrise i Norge. Og det var sånn tørreår at vi har problem med å produsere kraft. Vi har ikke nok kraft i Norge. Og så sier han, nei, det er ikke kabler mellom midt og sørover. Det finnes ikke kabler. Men alle som klarer å lese, president, klarer å gå inn og se på driftsdata Statnett, og se at i hele år og i mesteparten av fjor, så er strømmene fra Midt-Norge og til Nord-Norge gått rett inn i Sverige, som går rett sør gjennom Sverige, der det er mange 420-voltslinjer i Midt-Sverige. Det er bare å gå inn og se på den kraften som går der. Og den kraften går til Sør-Sverige, og så går det inn igjen i Østlandet, i store mengder. Det er fakta i dag. Og da begriper ikke jeg hva jeg snakker om kraftkrise. Og priserne er skyhøye fordi den liksom mangler kraft i Norge. Når den da altså ikke produserer kraft der kraften faktisk er. Og så vil jeg sikkert noen spørre, president, ja, hva er løsningen da? Jo, hvis den hadde gått inn og gitt en garantert pris til produsentene, som var litt over den prisen som var i markedet, så kunne den produsert kraft fra Midt-Norge og Nord-Norge hver en eneste dag, i stedet for å sende kraften på havet, som den har gjort nå. I min egen kommune, så er det masse småkraftverk som er stått nå i år, fordi det er nått taket på grunnrenteskatt, og det er altså ikke for lønnsomt å produsere. Vattnet går rett på havet, og jeg har aldri sett elvene så store noen gang, men vi har kraftkrise i Norge, vi klarer altså ikke å produsere kraft av det. Og så er det sånn da, president, at i mitt stille sinn da, så tenker jeg at det er ok, det må jo være en fordel å produsere mer kraft i Norden. Så hvis han hadde produsert mer kraft i Midt-Norge og Nord-Norge, og sendt den kraften til Sverige, ja vel, president, svenskene har blitt litt rikere, det trenger de kanskje. De har tenkt litt på norsk kraft. Men det har blitt mer kraft i Norden, enn de har fått senke priserne på kraft i Norden, enn de har fått mer kraft fra Sverige inn i Østlandet, via den gangen. Og de har fått hindre at en senker vannmagasinet så mye i Øst, Sør og Vestlandet. Fordi det var mer kraft i Norden. Og det ville jo i tillegg, president, blitt mer kraft i Europa, som hadde vært med på å sørge for at en fikk ned priserne generelt. Så jeg begriper ikke hva en snakker om når en snakker om tørreår. Jeg begriper ikke hva en snakker om at det er kraftkrise. En produserer ikke kraft der en kan produsere. Og så vil noen si, ja, men da er det slik at da må vi gjøre grep som gjør at en på en måte kan produsere. Men alle vi som bor på Vestlandet og nordover forstår ikke hvorfor vattnet er på havet. Vi forstår ikke at vi har et system. Som den ene dagen på Møre, så var det 8-9 øre. Og dagen etterpå, så var det 4 kroner i Midt-Norge, når vi er på å drukne i vatten. Og det er ingen som klarer å forklare hvordan de priserne blir til. Jeg vil gjerne se den president som klarer å forklare meg hvordan disse priserne går fra noen øre opp i 4 kroner i et område som holder på å drukne. Det er umulig. Og da er det kvart i systemet som river ruskene galt. At en da altså må sende vattnet på havet i stedet for å produsere kraft, for å få billigere kraft til vår industri i Norge, i hele landet.
Og så er det det med kabler, den biten. Ja, det er jo de kablene vi har. Men vi har faktisk Sverige som kan brukes i enda større grad. Og elektronene, de reiser dit de vil. Og i dag så går du inn på driftsdata i dag, president, så ser du at strømmen går fra Midt-Norge og rett til Sverige. Det er over 6000 megawatt gjennom Midt-Sverige sørover. Og det går kraften fra Sør-Sverige og inn på Østlandet. Det er altså, det trenger ikke være rakettforsker, president, for å se at dette faktisk er tilfelle. Så det er ikke tørrår. Vi holder på å drukne i Midt-Norge og nordover. Takk. Neste taler. Interpellant Marius Arion Nilsen. Nilsen. President, jeg tar først tak i dette med klimaregnskap. Og la meg bare slå fast at FAP er jo opptatt av å kutte utslipp. Vi anerkjenner at mennesker, vi forsøpler, vi forsurer havene, vi forurenser. Og vi trenger tiltak som gjør at vi tar tak i dette på en fornuftig og god måte. Vårt klimaregnskap har blant annet skog, vi har påskoging, vi har internasjonale kvoter. Vi regner da skogen i større grad som vi har mulighet for. Men ikke minst så er det viktig å ta tak i skalerbare globale tiltak som gir virkning. Du har for eksempel plastflasker. Det forbrukes 1 million plastflasker per minutt. Det blir 525 milliarder plastflasker i året. Det meste av dette kastes rett på søpla eller havner i havet. Innen 2050 så er det mer plast enn fisk i havet, estimeres det. Det er teknologi og tiltak som Norge kunne gjort. Vi kunne eksportert resirkulerings- og gjenvinningsteknologi, og vi kunne ta tak i håndfaste reelle saker som ville gitt en global effekt, kontra symbolpolitikk som elektrifisering av sokkel, som kun gir en effekt med høyere strømpriser i Norge. I tillegg så er jo da disse globale plastflaskene som jeg snakker om, står for ca. 800 millioner tonn CO2, altså ca. 16 ganger Norges totale årlige utslipp. Der kan vi begynne. Og så tør jeg å minne om at VG vurderte FRP's klimaplan som det mest realistiske her en stund tilbake. Så det er ikke vi som har problemer med å svare for oss. Men ikke minst så trenger vi et energiregnskap. Vi trenger et kraftoverskudd for å sikre rimelig og ren kraft til norsk næringsliv og husholdninger. Og vi trenger et fornuftig bruk av den begrensede ressursen som energi er. Og det mangler hos de andre partiene. Der er det kraft som skal gå til alt mulig rart. Der er det elektrifiseringen ditt. Man har ingen begreper på hvor man skal få kraften fra, og man har ingen begreper på hvordan knappheten på kraft vil påvirke lokalt, regionalt og nasjonalt, og ikke minst prisnivået. Det er en stor svakhet med de planene og vyene som presenteres. Mine forslag i dag, de er ikke fullstendige, men mine ambisjoner, de er klare. Ren, rimelig kraft skal fortsatt være konkurransefortrinn for Norge og norsk næringsliv. Og politikken må innrettes deretter for å nå det målet. Og diskusjonen om dette har aldri vært tatt. Skal vi gi slipp på den konkurransefordelen vi har hatt med ren og rimelig kraft? Skal vi føre en politikk som fratar oss det konkurransefortrinnet? Den debatten prøver jeg å løfte i dag. Og debatten viser også at regjeringen dessverre ikke virker å ta dette på samme alvor som meg, og virker ikke å ha dette som en første prioritet i deres daglige virke. Og det er synd, for er det noe norsk næringsliv trenger nå, så er det klare og tydelige signaler på at ren og rimelig kraft fortsatt skal være et konkurransefortrinn de kan regne med. Takk. Statsråd Terje Aasland. Aasland. President, jeg hadde håpet at vi i løpet av denne interpellasjonen hadde fått litt mer konkrete forslag fra interpellanten på hva Fremskrittspartiet mener er løsningen på tida fremover. Men så langt så har jeg ikke hørt noen konkrete forslag, annet enn å bygge ut vernet vassdrag, kutte ut klimaforpliktelsene som vi har påtatt oss, og gjøre andre ting som et stort flertall av Stortingets partier ønsker å slutte opp om. Skal vi sikre tilstrekkelig tilgang på rimelig strøm i tida fremover for å underbygge industriinvesteringer, trygghet for næringslivet, trygghet for husholdningene, så er vi helt enige om at vi trenger mer fornybar energi i tida fremover. Og det er det som er grunnlaget. Vi trenger mer nett også, nettopp for å kunne utnytte den produksjonskapasiteten som er der på en god måte. Og når den sitter og hører på representanten Sve, president, så kunne lure på hvorfor ikke
Det er bygd ut mer nett de siste 8 årene. Nett som kunne flytte den kraften fra Sunnmøre til Østlandet på en effektiv og god måte, dannet mindre forskjeller mellom prisområdene i Norge. Så det er jo på en måte en beskrivelse av utfordringer som ligger der i dag, men som ikke er løst opp i tidligere. Dette er jo en problemstilling som har vært der hele tiden, og det å sette fart på nettutbygging i Norge er et viktig grunnlag, både for å få et mer stabilt prisnivå, men også for å legge til rette for at man kan investere mer i ny kraftproduksjon i tida fremover. Grunnlaget er altså nettet. Det er viktig at vi får det på plass, og denne regjeringen prioriterer veldig tydelig at vi skal ha mer nett på plass raskere i tida fremover enn det noen gang har vært gjort tidligere. Dette handler om både å gjøre energimyndighetene og konsesjonsprosessene mer effektive, mer tilgjengelig, raskere, og at det er nok folk til å håndtere til enhver tid den kapasitetsøkningen som er der. Men så har vi også tatt noen valg som handler om at vi vil bygge ut vindkraft på land, som er den enklest tilgjengelige energiformen i dag. Oppgradering av vannkraft og utvidelse eventuelt av vannkraft ligger selvfølgelig litt rette for det, selv om grunnrenteskatten er øket fra 37% til 45%. For muligheten til å investere i fornybar energi, president, i en sånn tidshorisont på 10-15-20 år, ja, så har den jo fått en juvel som den må forvalte. Og det er jo det som er viktig at også vannkraftprodusentene gjør nå, forvalter det vannet som er tilgjengelig på en samfunnsmessig rasjonell måte som ligger veldig tydelig slått fast i lovverket. Og så er det Norge i den heldige posisjonen, langt bedre stilt enn de fleste andre land, at vi har mange muligheter. Da kan jeg trekke fram havvind, dette med karbonfangst og lagring, dette med produksjon av hydrogen, lokal energiproduksjon. Vi har teknologimiljøer og bedrifter som ligger langt fremme, og vi kan spare mer strøm, president. Overskudd av kraft handler om mer billig kraft, og det er det denne regjeringen styrer etter, president. Takk. Da er debatten i sak 2 avsluttet. Sak 3 er referat. Vi tar noen pause frem til votering klokka 5. Den innkalte vår representant for Sør-Trøndelag, Steinar Krogstad, tar nå sete. Da er vi klare til å gå til votering. Sak 3 er referat. Referatet er tilgjengelig på papir og i salappen. Og presidenten leser sakens nummer og forslag til vedtak. 47 foreslås vedlagt protokollen. 48 foreslås sendt energi- og miljøkomiteen. Jeg brukte utestemme. Jeg tror alle hørte alt. Gjorde ikke det? Da går vi videre. 49 foreslås sendt familie- og kulturkomiteen. 50 foreslås sendt Finanskomiteen, 51 foreslås sendt helse- og omsorgskomiteen, 52 foreslås sendt justiskomiteen, 53 foreslås sendt kontroll- og konstitusjonskomiteen, 54 og 55 foreslås sendt næringskomiteen, 56 foreslås sendt transport- og kommunikasjonskomiteen, unntatt B som foreslås sendt transport- og kommunikasjonskomiteen, som forelegger sitt utkast til innstilling for utenriks- og forsvarskomiteen til uttalelse før innstilling avgis. 57 foreslås sendt utdannings- og forskningskomiteen. Det anses vedtatt. Dermed er dagens kart ferdigbehandlet. Forlanger noen ord før møtet heves? Så synes det ikke. Møtet er hevet.